Aloy, det en karakter i Horizon Zero Dawn. Hei folkens, det masse folk i chatten, det koselig. Ikke dette en rar sammenheng, nei, sammensetning av mennesker da? Ikke dette en rar trio? Jeg har aldri før vært i samme rom. Aldri. Det rett og slett sånn at på grunn av uventet opptakssituasjon og så videre, så det gjesteprogramleder med oss. Hei! Halla! Der han, nok en gang, Erling Rostvåg, pre-good game. Post good game? Ja. Tidligere, jeg skulle egentlig si tidligere good game, og derfor ble det tre på en måte. Tidligere good game. X-good game. Nå jobber du på børsen, eller? Neida, jeg jobber, jeg jobber i forsvarsbygg. I staten. Ja, men det ligger i samme kvartal. Jeg er over gata for nesten på børsen. Så det var bare for å forklare deg hvor langt jeg hadde gå, så sa jeg børsen. Ja. Ellen Dia, 5 gift subs som alltid. For søren, du Dr. Raus til Nixun, til HLN23T, til Lemon Volcano, og til Mai Skemo, og til Tinktorius. Gode gamle Tinktorius. Det bra, Nick. Ja, det veldig bra. Det lett å synge. Ingar, hei til deg. Hello! Selveste heksekongen som folk skriver i chatten her. Er dette fredagsquizzen? Skriver Crazyman 1990. Fortell, hva fredagsquizzen er? Fredagsquizzen, det en jeg lurer på om han en del av Nerdelandslaget sin Discord også, Godspark. Har jo sin egen Twitch-kanal Godspark 533, og hver fredag eller nesten hver fredag, 23.30 21.30 mener jeg, så har jo han en quiz om stort og smått av tema. Den helt fantastisk. Jeg har jo visst at den har pågått, eller jeg har fått med meg at den har pågått lenge, men det først nylig at jeg ble gjort oppmerksom på den. Ja. Og da satt jeg og hadde den på en skjerm, mens jeg holdt på med noe annet på skjerm 2, åpnet noen Pokémon-kort eller noe. Og det var så gøy å følge med på. Det han, Godspark, altså, det fortjener all honnør og applaus og ros for det arbeidet han holder på med. Kjernekar. Godspark. Og de quizene, de kjempegøy å være med på. Det synes jeg i hvert fall jeg. Ikke sikkert at de som med synes det like gøy når jeg med. Det i hvert fall noen i chatten som pleier å bli ganske toksik. Fordi du bare swiper the floor. Ja, jeg får da sånn at det rart rykte på at jeg liksom god i quiz, men det bare det at jeg liker quiz veldig godt. Og så blir det litt sånn. Men da må jeg nesten spørre, har du vært på spillquiz på Tilt? Jeg har vært på spillquiz på Tilt før pandemien. Det har jeg. Ja. Så ødela pandemien all sosial kondis på det, så jeg liksom ikke kommet i gang igjen etter synes, det. Men, da synes jeg du skal begynne igjen. Men jeg burde jo begynne igjen, helt klart. Har du vært på spillquiz med Steffen Lund på House of Nerds? Det har jeg faktisk ikke vært. Så det står på lista. Onsdag 29. mai. Ja. Jeg skal bare rette litt på kameraene deres. Kan ikke dere snakke litt om favoritt knekkebrød? Vasa. Favoritt Vasa knekkebrød, mens jeg retter på kameraene. Men jeg er glad i rugsprø. Rugsprø med liksom litt salt smør på. Og så kanskje en fårepølse. Liksom. Ja. Eller noe sånt. Det Hva med brunost? Ikke så, jeg synes brunost for mye dessert. Ja, altså knekkebrød og brunost-komboen, det den der all-time classic. Ja, det en klassiker som jeg spytter i fjeset på, og når jeg lager knekkebrød mitt. Neida. Men det fordi du har vokst opp med brunost på vaffel, liksom, at du opplever det som dessert? Nei, det fordi det søtt. Åja. Jeg elsker brunost, ja. Ja, jeg synes ikke brunost vondt, men jeg har aldri stått foran et kjøleskap og hatt tilgang på brunost, og ikke tenkt at et av de andre påleggene i kjøleskapet du er bedre. Du prefererer det, når jeg skjønner. Ja. Så det bare blir aldri brunost. Olorin93 skriver, Godspark er dyktig quizmaster. Nintendork skriver, er 29. mai bekreftet? Steffen Lund, ja, det er bekreftet. Onsdag 29. mai med Steffen Lund. Men dere, la oss begynne å lage podcast. Ja. Har jeg skrudd av aircondition? Nei. Det er en susel litt her, men jeg vet ikke om lytterne hører den. Det rassler i løv, det suser i aircondition. Du skal høre når den på. Ok, det noe annet. Det slår inn på anlegget. Det hadde egentlig ut som en bra linje, at det er første linje til et haiku. Vinn i aircondition. Ja. Ja. Vinn i aircondition. Nei, det blir for mange stavelser. For mange stavelser. Ja, kanskje 7 stavelser. Vi som alltid lager podcast. Dere har oss på øret eller snakker med hverandre i chatten. Det er veldig trivelig, så tar vi dere inn på slutten av sendingen. Vi snakkes. Koser dere masse. Og så begynner vi, som vanlig. Kjøttet går. Ok. Må puste litt.
pizza-time! Det stemmer, det meg, Andreas Hedman, mannen som aldri åpner Nederlandslag-episoder. Det en første gang for alt. Jeg sitter her i studio og koser meg. Takk til Patrick Moxnes som har sendt inn pizza-time-catchphrasen fra Teenage Mutant Ninja Turtles. Ved min side, det nemlig en grunn til at det jeg som åpner episoden, for ved min side sitter han, hele Norges godgutt med krise på panna, Erling Rostvåg! Yeah! Yeah! Fortsatt programleder? I Spillmatic, ja. Ja? Ja, men ikke god nok til å åpne der heller. Det det som regel er slags vi. Spill- og hiphop-podcasten Spillmatic. Hvordan har prosentandelen spill og hiphop utviklet seg? Det går jo nedover med hiphopen. Det gjør jo det. På flere fronter, eller? I gamle dager så hadde vi jo både Johnny og Cezinando innom og sånn. Ja. Mens nå jo... stort sett, for det første så rapper ikke Aslak lenger. Nei, det er dårlig. Og dessuten så har det gått fra 3 til 2 låter, for vi har så mye å snakke om. Så det stort sett bare 2 låter hver. Og for de som hører på podcast, så den låta klippet ut av sånne rettighetsgreier. Ja, ikke sant. Så det har vi løst med å lage en egen spilleliste i Spotify, som bare heter Spillmatics låter. Mm. Og så ligger de i samme rekkefølgen som de... blir spilt av på showet vårt. Ja. Nei, for de mest oppmerksomme lytterne så er jo ikke du hverken Steffen Lund, Hasse Hope, Ida Dorthea Horpestad eller Stian Blipp. Nei, det er litt et mannfall. Ja, det er det. Det er rett og slett sånn at vi setter jo opp oversikten vår over programledere lenge før sesongen begynner til og med. Fordi vi har travle liv, så vi må sikre liksom, vi må plotte inn programlederne forskjellige steder. Og så kom det et klønete ekstra opptak for Steffen Lund, vår kjære mann som ble 30 år i helgen. Jippidu! Faktisk, i går var det vel han ble 30 år, faktisk. Ja, gratulatore. Ja, gratulatore til Steffen, som gjorde at vi måtte kaste oss rundt. Og da er jo du høyt oppe på kriselista når jeg tar telefon. Det er hyggelig å høre. Ja. Det er hyggelig å høre. Og så er det jo betryggende at det ikke er krise så ofte. Ja. Men vi fikk så mye gode tilbakemeldinger forrige gang du var gjesteprogramleder. Ja til mer Erling i monitor. Ja, hvordan skal jeg forholde meg til det? Nei, bare vær glad. Takk eller noe? Bare vær glad. Det er jeg ikke så god på det der. Nei, det er bra. Hvordan har du det? Hvordan går det? Ditt kjære Vålinga har ikke gjort det så spesielt bra hittil i år. Nei, og det verste med det, hvis vi bare skal bruke bittelitt tid på det, for de har tatt mange kamper og sånn, men så det verste med det er jo at de få seierne de har tatt, de har stort sett fått på bortebane. Ja, ikke sant. Så det er nesten ingen som har sett det live, ikke sant? Så nå vant vi mot Tromsø-cupen, og da fant jeg ut at det var den tredje hjemmeseieren på 1,5 år. Ja. Og så vant vi kampen etter det også, høyst ufortjent. Mm. Og det var da første gang siden oktober 2022 at det var vunnet 2 hjemmekamper på rad. Ja. Så det er rimelig trist. Men det går i riktig retning, det gjør det. 2 seier på rad er jo riktig retning, det må man kunne si. Ja. Lista er jo rimelig lav da, men spør meg gjennom 5 kamper, så skal jeg ha en mening om det. Ja. Nei, vi skal snakke mer om spill enn fotball, men det er jo et slags spill det også. Mange vil kalle det livets spill. Ja, og ikke minst spillet som foregår rundt kampen, om hvem som har den beste dissene og tifo og alt mulig. Tribunenspill. Men helt avslutningsvis, opprykk eller ikke opprykk i år? Vi må rykke opp, vi har ikke noe valg. Ok, med kniven på strupen, de beste resultatene. Før vi går i gang med dagens sending, så skal jeg bare si at vi kommer til Trondheim 24. mai. Stian Blipp, Hasse Hope og meg selv kommer til Trondheim. Vi skal ha liveshow på havet. Og vi gleder oss veldig, vi tror det blir kjempegøy. Bak meg her så står det en Xbox som vi skal gi bort. Oi. Vi skal gi bort en Xbox Series S i premie. Det er deilig. Hva slags sted er havet? Du, det er søsterscenen til Salt her i Oslo. Så det ser ut som en sånn ishavskatedral. Ja. Det også. Fun fact om Salt er at det opprinnelig var tenkt som en sånn der omreisende konsept. Ja. Som bare skulle rigges opp og rigges ned og så flytte rundt omkring. Ah. Men så ble det så fint å være der de er, så de bare ble der. Men det er en helt nydelig location. Ut mot havet. Ja. Kanskje det er derfor det heter havet? Rett ved jobben min. Rett ved jobben din, ja. Så du kikker ned på Salt. Nesten. Men det betyr at det er veldig kort vei til null på Salt på en fredag, for eksempel. Ja. Mm. Vi skulle ikke snakke om Salt nå. Vi skulle snakke om havet i Trondheim. 24. mai kommer Nederlandslaget dit. Nederlandslaget.no/event. Det er så digg. Vi har fått en egen link. Alle eventer som vi har kan du nå bare gå inn på Nederlandslaget.no/event. Og så finner du billetter der. Så gå inn på nerdelandslaget.no/event for billetter til Trondheims showet den 24. mai. Du kan dra fra Oslo også. Du må ikke bo i Trondheim. Dere har en egen eventkanal i Discord nå, har du ikke? Jo, det har vi også. Happenings, ja. Ikke sant? Det stemmer. Skal vi bare ta inn ukas gjest, eller?
Er du klar for det? Jeg synes ikke det er noen grunn til å la han sitte og svette noe lenger enn han allerede har gjort. Ukas gjest er et misjonærbarn, og ettersom han er født og oppvokst i Japan, nerdenes hjemland, så sier han at han er født med en Nintendo-kontroll i neven. Han er administrasjonskonsulent av yrke, teolog av utdannelse og gamer av hjerte, og mener enda flere bør spille. Som han selv sier, mestringsfølelsen og gleden som kommer av gode spillopplevelser, ja, den bør enda flere eksponeres for. Han er programleder i podcasten Crossover Gaming, der de ønsker å snakke om spill på en sunn og konstruktiv måte, og også ta opp ting som er problematiske i spill- og spillkulturen. Han elsker ikke bare digitale spill, noe han beviste da han i 2010 slo 170 meter fra utslaget på hull 9 på en gong golfklubb i Kenya. Selv om runden i seg selv var forglemmelig, så er det liten tvil om at Ukas gjest tar kraft i kølla. På sin egen blogg så har han 271 artikler om spill, der majoriteten av anmeldelser. Det er med andre ikke så rart at han nærmer seg sitt 15 år som spilljournalist for Game Reactor Norge, en karriere som begynte med å anmelde Nintendo DS-spillet Go Go Cosmo Cops til 4 av 10 i 2010. Ta vel imot og oversetter teolog, programleder og spilljournalist Ingar Tokodobo Hauge! Hello! Konnichiwa! Hei! Og dette må jeg jo bare få ut med en gang. Nå har jeg hørt på Nederlandslaget siden start 2019. Ja. Og denne remsa du kommer med hver eneste gang, ja, den slutter aldri å imponere, men det er jo enda mer imponerende når det er liksom, når du sitter i denne stolen her selv, da blir det bare sånn ekstra nivå. Og så er det bare sånn, wow! Ja. Det, for dere får jo den raden av gjester som dere får, det er jo liksom ikke småtteri dere har, eller dere har jo den ene liksom kjente kjendisen etter den andre, de har jo merittlister som et vondt år. Og nå er det deg. Og så kommer liksom jeg og så er bare sånn, ja, forrige gjester har vunnet 3 Nobelpriser og funnet opp kur mot AIDS, programleder før reiste til verdensrommet og reiste tilbake i tid og fant om Nintendo. Hva har du gjort, Ingar? Massen task, ass! Not this business! Nei, du har, men du har, som jeg sa innledningsvis her, slått ut fra hull 9 på en gong golfklubb i Kenya. Ja, det har det faktisk. Og det er ikke alle som har det. Nei, det er det ikke. Golf, det kommer jo fort inn i blodet når du har både en far og en bror som liker golf, og du vokser opp i Japan, og da er jo det fort en sånn... Golf er jo et sånt rekreasjonsspill i Japan for liksom businessmennene. Det er svært, liksom. Det er kjempesvært, altså. Wow, det er annet ikke. Det er gjerlig. Ok, nå er jeg mind blown. Jeg trodde dette var allmenn kunnskap. Jeg vet jo, det jeg vet er at for eksempel baseball, som jeg ser på noe, som noe utrolig vestlig og amerikansk, fikk jo en kjempeoppsving i Japan, sannsynligvis på grunn av rundt 2. verdenskrig, var det ikke noe sånt? Jo, altså, de eldste lagene som er i japanske profesjonelle baseball-liga nå, altså Tigers og Giants, de er etablert på 30-tallet. Ikke sant? Ja, og baseball i seg selv har liksom røtter tilbake til helt på begynnelsen av 1900-tallet faktisk, fant jeg ut. Så nylig en times lang video om japansk baseball. Så det er liksom sånn. Men altså, etter krigen, det er liksom da japanske baseball-ligaen ble etablert. Mm. Og siden det så har jo baseball vært den største idretten i Japan. Yeah. Men spør du en voksen mann, ja, hva gjør du når du skal slappe av? Ja, da går jeg og spiller golf. Ja. Nei, fordi... Ikke karaoke? Jo, det karaoke blir jo også, men hvis de skal ha litt sånn fysisk utfoldelse, så ja, hvis de skal drive, altså, det er jo ingen, altså, fotball og sånt, det er liksom sånn, og baseball, det er sånn, ja, du spiller det når du er på skolen, men kan ikke gjøre det etterpå. Men golf, da er det sånn, ja, du kan reise på ferie til utlandet og spille golf, og ja. Ja, du kan gjøre det nesten uansett hvor du drar. Mm. Jeg må bare si, jeg synes det er så gøy med folk som har bodd mange år i andre land, ja, ja, i ditt tilfelle, for du sier noen ord karaoke med helt annen uttale. Ja. Som er korrekt uttale, altså. Ja, ja, ja. Men det er veldig, veldig gøy. Det er vi som er plebs, som ikke kan språket. Skal dere ha liksom, japansk 101, sånn hack for hvordan du uttaler japansk riktig? Ja. Ja! Når du ser en O, så uttaler du det som en norsk Å. Å, det er en drøm! Karaoke. Ja, karaoke. Ja. Tokyo. Ikke sant? Tokyo. Tokyo. Osaka. Så for eksempel Honda? Ja, Honda. Honda. Der er det. Verre enn det er det ikke. I stedet for Honda, som jeg har sagt. Ja, jeg skulle ikke si det. Eller Toyota, har jeg også sagt. Har du sett på Honda mi? Ja. Nei, men det er nydelig. Altså, da har vi fått innføring i det. Jeg visste jo at for eksempel amerikansk baseball og japansk baseball er på en måte de store baseball-ligene i verden. Men at golf er så svært i tillegg, ja, det var nytt for meg, altså. Ja. Da burde jo Trump bare flytte dit, da. Kan vi ikke bare... Nei, dere vil ikke ha han. Jeg sier dere. Ja, og det er bra at du sier, for jeg er jo av og til litt sånn at jeg kan si, åh, nordmenn. Som om det ikke involverer meg selv. Og så er det jo bare sånn, ja, men pass... Altså, mine foreldre er norske, mitt pass er norsk. Det er bare, liksom, det står bare birthplace Kobe Japan. Det er liksom det eneste jeg har. Ja. Men det er jo... Altså, jeg er jo det som kalles for et third culture kid. Ja. Et tredjekultursbarn, som er et sånn fenomen som du får med folk som vokser opp på tvers av to kulturer. Ja. Med den konsekvensen at du har liksom... Du har litt tilhørighet i begge,
men du har ikke 100% tilhørighet i noen av de. Men hvor lenge bodde du i Japan før du flyttet til Norge? Jeg født i Japan, og så bodde jeg der til jeg var 9 år gammel. Okay. Så jeg liksom hele min barndom har jeg i Japan. Men dere snakket norsk hjemme og sånn, så du ja. Kunne snakke flytende når du kom til Norge? Ja, bortsett fra da vi kranglet med søsken, da switchet meg ut til japansk, fordi at det høres jo mye bedre ut når du sier BAKERO! Og sånne ting. Det er gøy! Jeg har lyst til å høre deg et kranglende søskene dine. Det blir spillet inn som en bonusepisode en gang. Sidequest, Ingar krangler med søskene. Fem japanske skjellsord du kan slenge ut når du krangler med dine søsken. Men det jeg bare lurer på da, er når du da kommer inn i skolegården 9 år gammel, hva er den tingen som først slår deg som en sånn der, oi, dette funker annerledes her, sosialt og sånn? Disiplin. Helt klart. Mm. Altså, den japanske skolen er jo mye mer disiplinert. Det er, respekt for lærer er jo alfa og omega i en japansk skolesetting, og dette her, denne tanken om liksom, lek blir det jo på en måte liksom tonet ned, i alle fall i klasserommet, og hele den der, nå skal vi kose oss, det er liksom, nei, du er på skolen for å lære. Mm. Ja. Og selv om jeg gikk på den tiden så var det såpass mange norske familier i Japan at du hadde en egen norsk skole i Japan. Og selv om den jo fulgte norsk skoleplan og hadde jo en del norsk undervisning og sånne ting, så var det jo klart, vi ble jo veldig preget av det japanske miljøet rundt. Mm. Så det å komme til en norsk skole og så bare oppleve liksom, full kaos og lite kontroll, og oi, jeg husker wow. jo kanskje, for dette her er jo liksom denne bobla som jeg jo bodde i og som misjonærbarn, var jo at her kan du banne til læreren. Ja. Det var sånn, du står overfor læreren. Altså, det var liksom bare, hele verdens bilde rakner jo. Ja. Det er så bra. Her har vi veldig to motpoler på hver side av bordet. Her sitter en østkantgutt, uten regler, ja. Som har kommet seg langt på den måten. Ja, ja. Og så sitter det et misjonærbarn med strenge regler, ja. Japanske tradisjon. Men han har kommet seg lenger, han kommer helt fra Japan. Jeg har bare kommet over elva. Det er veldig sterkt, det er veldig sterkt. Nei, men du, apropos Japan, det er jo der du vokste opp, og da føles det jo helt riktig å skru tiden tilbake. Ingar Takanobu Hauge. Nå sa jeg det nesten riktig. Ja, nesten. Takanobu. Nobu. Ja. Nobu. Hva var din første spillopplevelse? Min første spillopplevelse, det begynner et eller annet sted i Kobe i Japan. I et barnerom som jeg delte med min nærmeste bror i alder, for jeg er yngst av 4. Og der hadde vi en Famicom, eller en Family Computer. Ja. Bedre kjent som Nintendo Entertainment System i Vesten. Jeg synes det er fascinerende at den fikk navnet liksom Family Computer. Det er tratt sammen til ett ord. Mm. Når japanere er så opptatt av tradisjon og kultur og sin historie, men adopterer da det ordet direkte fra... Men det der med å slå sammen ord på japansk, det gjør de hele tiden. Altså, Pokémon, GPS. Da har de tatt Car Navigation, og kaller det for Carnaby. Er det sant? Ja. Og det beste av alt, de gjør det med folk også. Så de sier ikke Brad Pitt eller Brado Pitto, de sier Brapi. Brappi! Brappi! Er det sånn man får kalle han, eller kose han da? Ja, ja, ja. Så det er bare sånn bredd og pitta. Det, liksom, det ruller ikke på tunga, men brappi. Nei. Det er bare sånn, det er bare... Men det høres jo ut som en Pokémon. Kommer til å lære så mye i dag. Ja, ja, du merker det med en gang. Har du fanget Brappi, eller? Nå Brappi Evolution. Det er bare to stykker jeg vet om som har fanget Brappi. Nei, men ok. Det første spillopplese, du sitter her med Famicom, og du dytter noe inn i konsolen. Og da er det to barndomshelter som mer enn noen andre preger min oppvekst i dette her. Og det er jo selvsagt Mario. Super Mario Bros. 1 og 3. Jeg husker ikke hva et av de som er min første spillopplevelse som 3-åring. Men altså, Famicom har alltid vært der i mitt liv. Super Mario Bros. 1 og 3. Det er det ene. Og det andre, det var Mega Man. Eller Rockman, som han jo hette i Japan. Hell yeah. Og Rockman er jo kanskje en av de på en måte spilseriene som jeg bare på en måte lengter skal få sin neste renessanse. Ja. At Capcom, som jo nå er inne i sin second win og bare gjør alt riktig nå, ikke sant? Med Resident Evil, Street Fighter, Dragon's Dogma. Ok, Mega Man 12, Mega Man X9, slepp det. La oss få det. La oss få lov å kose oss med The Blue Bomber igjen. Men du som da har et sterkt forhold til, kall det mange gamle Mega Man da, hva tenker du om Mega Man X-serien? Ja, for dette her er jo veldig gøy, for at Super Nintendo var en konsol som jeg alltid var sånn, det finnes, jeg kjenner folk som har det, men hadde det aldri selv i barndommen. Oh. Før jeg flyttet til Norge, og så var det en i nabolaget, han hadde Super Nintendo, han hadde Mega Man X3. Mm. Og det var jo sånn med Bonda. Det var jo over Mega Man X-serien. Og jeg synes jo bare at Mega Man X var tøft. Altså, det var jo en sånn... Det var kulere, fetere. Ja, det var kulere, fetere musikk. Altså, alle disse oppgraderingene du kunne få som Mega Man, og det var sånn...
Ja, det var bare kult. Ja, det var bra, det er vi på bølgelengde. Ja, ja. Nei, men jeg er helt enig. Og hva er din favorittability da? Hvis du må, eller våpen, eller som Megaman? Dette er jo, det har jeg faktisk aldri tenkt på, hva som favoritten der. Men altså, det Megaman 3 er nok kanskje liksom den jeg har et mest nostalgisk og kjærest forhold til. Og da har du jo Shadow Man, ja, som jo var ninja. Så det å kunne kaste en shuriken i liksom alle fire... Jeg tror han kan kaste det i 8 retninger, faktisk. Jeg tror at du kan liksom hacka det til. Så spryter du kastestjerner i alle retninger? Ja, ja, så, ja, stemme. Ja. Så ja, så la oss gå for Shadow Man. Det er en god ability. Da ser jeg for meg en sånn gammel Nintendo-reklame. Nå, i 8 retninger kan du kaste. Now you're playing with power. Ninja power. Ja. Nei, det er helt nydelig. Megaman, altså. Det er jo ofte at gjestene her går til Mario. Mm. Når de snakker om sin første spillopplevelse. Fordi vi er jo ofte av ish samme generasjon. Og Mario har gjort et helt sinnssykt inntrykk på spillere verden over. Men jeg synes det er gøy at du nevner Mario 1 og 3. Mm. Og ikke nummer 2. Ja. Som jo er en adaptasjon av Doki Doki. Doki Doki, ikke Literature, nei, men Doki Doki Panic. Ja, Panic. Ja. Og reskinna til å være Mario. For jeg ville jo tenkt at det spillet er jo nærmere da en som vokser opp i japansk kultur. Ja, på en måte så er jo det riktig, men det spillet var jo, det ble gitt ut i Japan under navnet Super Mario USA. Det som jeg kjenner som Super Mario Bros. 2 her i Norge. Mens det som jo var Super Mario Bros. 2 i Japan, det ble gitt ut på, hva heter det, sånn peripheral, sånn tilleggssak som heter Famicom Disk System. Så det var en sånn diskettstasjon, så du kunne koble til unna Famicom. Var det fordi det var forskjellig minnemengde eller et eller annet sånt, eller? Ja, det var litt det. Og det var det med at da kunne du lagre filer. Så det var jo sånne spill som for eksempel det første Zelda kom jo opprinnelig ut på Famicom Disk System. Fordi at på de gamle Famicom-kassettene så hadde de ikke helt knokket koden for hvordan du skulle lage lagringsfiler henne. Og så alt var jo passord på den tiden der. Mm. Og så, da det etter hvert kom ut i Vesten, så hadde de på en måte mer knokket den koden, så den vestlige utgivelsen, der kunne du jo lagre progresjon og sånt som normalt. Ja, men på Zelda 2, i hvert fall, ja, og sikkert også eneren, så er jo lagre, save-filene ligger jo i kassetten. Ja. Ikke i maskina. Mm. Og også den holdes i livet et bittelite klokkebatteri. Ja. Så når det går tomt, så mister du alle save-filene. Og det er jo kjempetrist. Men i Japan så var det løsningen for dette her. Det var rett og slett å gi de spillene ut på en diskettstasjon. Altså på en diskett, så den kunne liksom lagre og lese minnet på den måten der. Så det var egentlig det var bedre løsning på en måte. Ja. Og det Super Mario Bros. 2 der, det fikk vi vel etter hvert, for vi fikk tak i en sånn Famicom Disk System som jeg har i det som min co-host i podcasten Crossover Gaming kaller for museet. Ja. Alt for mye. Jeg er en hoarder. Jeg er en hoarder, det må bare etablere meg en gang. Ja. Men der har vi en sånn Famicom Disk System, men det spillet det er kjempevanskelig. Ja, så jeg skjønner jo hvorfor de risker... Altså for det første så ser det veldig likt ut som Super Mario Bros. 1, og for det andre så er det kjempevanskelig. Det er jo sånn, du har en one-up som ser... Altså, det ser ut som en one-up, men det er egentlig en sånn giftsopp. Ja. Så det er sånn, hvis du tar den, hvis du ikke ser liksom den ene lille pikselen der i forskjell, så er det bare... Da stryker du med. Ja, for det er jo... Den klager mange har på Super Mario Bros. 1 at det ikke er vanskelig nok. Ja, ja, ja. Det har jeg hørt også mange ganger. Men spørsmål nå, fordi du er 3-4 år, og så sitter du på rommet ditt med broren din og spiller Famicom. Men når er dette? Dette er på 90-tallet. Jeg er født i 87, så da snakker vi liksom tidlig 90-tallet. Ikke sant? Så da kan... er det jo Famicom, men det er på en måte siste skrik. Ja, men den varte jo kjempelenge i Japan. Mm. Det er jo det som er så rart, det er jo at den holdt jo koken utrolig lenge i Japan. Men så var det jo også det at, altså, vi var 4 søsken, vi bodde i Japan, og altså... Det er jo ikke til å stikke under en stol at folk som jobber innenfor si, kirkelige og veldedige organisasjoner, de er ikke nødvendigvis de som tjener mest. Så da blir det jo litt sånn at, kan vi få en ny Nintendo? Ja, men vi har jo Nintendo hjemme. Tjener mer åndelig på en måte enn de materielle gaver. Ja, så det er jo der det går. Så det gikk jo ganske lang tid før jeg oppgraderte en spillkonsol, og det var jo Nintendo 64, som var den første konsolen jeg kjøpte for egne penger. Så den har jo sånn nostalgisk godt forhold til. Og dette er i Norge, ikke sant? Ja, og dette var etter at jeg flyttet til Norge, og dette sier jo sitt, altså, en av bursdagsgavene for mine foreldre det ene året, 1999, tror jeg, da fikk jeg lov til å kjøpe Nintendo 64 for egne penger. Det var en gave. Wow. Ja, at du fikk lov til det. At jeg fikk lov til det, så det var sånn, du var på det nivået der. Ja. Den var jo dyr, og spillet kostet 800-900 kroner. Mm. I 99-penger. Ja, ja, ja.
var svinedyrt. Jeg hadde tre spill til den konsolen. Jeg hadde ikke råd til mer. Nei, og de som i det hele tatt hadde Nintendo 64-klassen, fikk liksom ett spill i året. Ja. Gjerne til bursdag, kanskje til jul i tillegg, hvis de var litt bortskjemt. Så fikk de både til jul og bursdag. Så nei, vi kjenner oss godt igjen i det der. Det var jo, vi har jo snakket om det flere ganger, men reell pris på flere Nintendo 64-spill ville vært over 2000 kroner i dag, for ett spill altså. Ja. Og det er jo prisen av en Xbox Series S, liksom, i dag på Finn. Så det er sånn, det er litt sjukt å tenke på. Nå høres vi jo fryktelig gamle ut. Ja, men vi er jo ikke gamle! Vi er jo dritgamle! Jeg følte meg gammel når du sa at Steffen ble 30. Jeg ble 40 i fjor, liksom. Ja, men det er også en av årsakene da, til at man tar Steffen inn i varmen. Nederlandslaget skal jo fortsette i generasjoner. Vi må jo se nedover her. Så hvis du er en 20 år gammel programlederspire som har lyst til å være i Nederlandslaget, ta kontakt. Nei, men ok, veien videre her. Nintendo 64. Ja, og stripturen innom her må jo gå inn om Gameboy, som vi jo var heldige nok til å faktisk få av noen som vi kjente i Japan. Fordi de hadde barn som hadde hatt Gameboy, og så vokste de fra den og sånt, og da fikk vi den og noen spill til. Så den ble jo med inn i det norske. Og så derfor for Nintendo 64, så går det liksom slag i slag. Altså GameCube fikk jeg heldig nok i julegave av mine søsken, da den gikk ned i pris, for at den kutta de jo kjempemasse i pris, bare sånn ett år etter lansering, for å fordi konkurrere solgte, mot Sony. Fordi den solgte så dårlig. Ja, så den gikk jo fra 2,5 til 1000, tror jeg, rett og slett. Ja, den kostet rett over 1000 kroner. Ja, så de, og de kjøpte jo da både GameCube og Luigi's Mansion, klassespill. Men husker de minnekort? Nei, det gjorde de ikke, vet du. Så det var, den måtte bare stå på i bakgrunnen, så da var det jo den hele romhjulet som bare hørte du bam, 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 ja, for du kan ikke skru og spille. Nei, det går ikke. Det, skru du av, så må du begynne på nytt. Dette minner meg om et sånt Jurassic Park-spill til Nintendo eller Super Nintendo. Ja, men det er det, ikke sant? Som ikke hadde save-fil. Ja. Og, og du tok sånn 24 timer å runde eller noe sånt. Og dette er jo, det er så gøy med Nintendo, for dette er jo på en måte horrorminner vi har fra å spille PlayStation 1 eller Nintendo 1, altså NES, uten å kunne save. Men helt inn på GameCube, så måtte man la det. Det er som at liksom, det var helt sykt da Wii U fikk HD. Ja, skjønner du det? Det er så langt bak alt det. Og jeg pleier jo ofte å si det at grunnen til at jeg fortsatt sitter her i dag og snakker om spill, er jo faktisk fordi at jeg fikk den GameCuben til jul. Fordi det var jo, altså, det som jo alle gamere kan kjenne på, i hvert fall vi som har vokst opp med konsoler, er jo den der med at ja, du har den i 4-5 år, og den er liksom det heiteste av det heite, men så kommer det jo noe nytt, ikke sant? Og det er jo, skal du være med i det der løpet der, og særlig på den tiden der, så koster det jo flust med penger, ikke sant? Og det er jo sånn, du har ikke råd til sånn når du skal finansiere det selv som en tenåring, det går jo ikke. Nei. Så jeg var jo litt der at da PlayStation kom ut og sånn, så kjøpte jo jeg, brukte Nintendo 64-spill av mine venner. Star Wars Rogue Squadron er jo et av de som har sånn kjærest minner med akkurat der, klassespill. Fantastisk. Og så var det bare sånn, ja, men jeg kan ikke gå over på GameCube og sånt, det blir for dyrt og sånt. Og så går mine søsken hen og så gir meg den i gave, og siden det så har jeg jo bare fortsatt, altså det... Jeg har ikke gitt opp dette gaming-greiene enda. Nei, herlighet. Og det har jo vært, altså det vet vi jo, du har jo vært nå spilljournalist hos Game Reactor nesten i 15 år. Vi kommer dit, det er jo en helt vill prestasjon. Det er jo få spilljournalister i Norge som har holdt på så lenge, liksom. Ja, like lenge som Spillmatic har eksistert, omtrent. Ja, tenk på det. Ja, eller sånn, hvis man tenker på et redaksjonelt medie, da. Jo mye vi liksom liker å snakke om oss selv i podcaster og sånn som et redaksjonelt medie, så er jo det Game Reactor og Gamer.no og Pressfire og sånn, er jo publiserte... redaksjoner som har pressestøtte i ulike land. Det har jo enn så lenge ingen av våre redaksjoner. Så dette er jo en helt enorm prestasjon, liksom. Og det, helt der oppe mener jeg da, med liksom Rune Fjell Olsen og andre spilljournalister som har holdt på lenge, når man begynner å snakke 15 år med å skrive om spill, da har du en reell påvirkning i Norge da. Så det kan ikke bare ha vært Nintendo, det er det jeg prøver å si. Nei, det er sant, for du merker jo det at det her har jo, det er jo litt sånn tendenser til Nintendo-fanboyisme så langt i den historien, og det, til en viss grad så stemmer jo det, men det hadde jo veldig mye med at det var jo det vi hadde råd til, og som det jo gjerne var sånn på den tiden på 90-tallet og 2000-tallet, du blir jo litt sånn, du higer litt om at det du faktisk har råd til å få, det er det beste, for at det de andre har, altså, ja, det blir jo litt sånn misunnelse og litt sånn til skolegården, ikke sant? Jeg kan se på at du satt der med Nintendo-magasinet,
og power player og sånn. Ja, ja, ja. Og så hørte du rykter om denne PlayStation-greia, mm. Og så rynka du litt på nesa, ja, og skulte liksom bort. Skula litt, fordi ja, ja. Nå kommer Nintendo 64, altså, Klubb Nintendo, shoutout til det bladet der, altså, det var jo klasseblad. Klubb Nintendo, hvis dere hører på, shoutout til dere. Ja, men altså, da de begynte å skrive om Revolution, ikke sant? Nintendo Revolution, som ja. Jo var... Nei, Nintendo Dolphin var det vel, egentlig. Ja. Altså, Revolution var jo Wii sitt kodenavn. Med rette. Det var jo en revolusjon. Ja, det var jo det. Og så fant man jo ut at det å si revolution på japansk, det blir liksom litt sånn krokkete, men Wii, det er veldig internasjonalt. Wii! Ja, men jeg kjenner meg veldig igjen i den situasjonen da. For jeg satt der selv med tre spill til Nintendo 64 og nekta å innse at PlayStation hadde noe på gang. Ja, ja, ja. Så den skulle vi ikke ha. Ja, og så tenk på, CD-er blir ødelagt og ripet med kassetter, de holder seg, vet du. Det, ja, ja, ja. Cartridges, sånn, ja. Ja, ja. Det er sånn, akkurat som alle de som forfektet hest og kjerre, lenge etter at bilen kom. Men ja, du sa Nintendo-historien. Hvor gikk det videre? Og så går jo veien videre til at jeg flyttet til Oslo i 2006, begynner med å ha et årsstudium i musikk, før jeg begynner å studere teologi, og gikk det i fem års tid. Og da PlayStation 3 kom ut, så sank jo PlayStation 2 i pris, og det suste etter, vet du. Og i Oslo så har du jo merke, eller på den tiden i hvert fall, så hadde du mange flere spillbutikker og den slags. Så da var det jo bare rett inn på en, om det var en game, eller om det var en GameStop, eller hva den var, og kjøpe seg en brukt PlayStation 2, ja. Med de titlene som du liksom hadde hørt så mye om. Metal Gear Solid, Final Fantasy, Kingdom Hearts. Da begynner vi å snakke, vet du. Og da tar jeg jo på en måte det der steget over i på en måte mer multiplattform. Da går jeg mer over til å være liksom den trofaste Nintendo-dyrkeren, til å bli mer enn en sånn konsol-agnostiker, eller konsol-økumeniker, har jeg foretrykket at de skal si at det skal si. Så, det er et sinnssykt førsteinntrykk av en konsol, da. Når du går inn, og så tar du liksom og skummer fløten av de første fem årene med topputgivelser. Og da, altså, Metal Gear, altså, det hadde jo for så vidt stiftet bekjennskap med på GameCube, med Twin Snakes. Altså, den får jo av og til litt tyn, den utgaven der. Men for meg så er det en utgave som jeg har veldig kjære minner til, for det var jo mitt første møte med Metal Gear Solid. Og det samme også med, altså på Wii, som vi også kjøpte sånn omtrentlig samtidig med den PlayStation 2-en, det var jo på Wii jeg spilte Resident Evil 4. Og det er jo fortsatt den utgaven som kanskje er, altså før remaken, så var jo det den beste utgaven med å kunne sikte med Wiimote og bare liksom sånn. Det er så gøy at du sier det der, for jeg har jo, jeg husker bare Sebastian Brunestad som sa den gang at vi er mange kreative som har prøvd å presse gaming-PC ut av Mac. Og det er litt det samme følelsen jeg får nå, for jeg kjenner meg inn i det, og bare spille sånne litt kjipe ports på Nintendo, fordi man ikke har den konsolen hvor det er best på. Det er jo også sånn, allerede i dag så er det jo mange som har spilt Red Dead Redemption eller The Witcher 3 på Switch, ja, ja. Liksom, for første gangen da. Fordi det er konsolen de har. Og for dem vil jo alltid den opplevelsen av å sitte håndholdt og spille The Witcher 3 være en opplevelse som har brent seg inn i hjerte og hjerne, og bare, det er det som er min The Witcher 3-opplevelse. Ja, men det er jo en mye dårligere teknisk opplevelse enn å spille det. Jo, men det er godt nok så lenge det ikke er en nedgradering fra noe du har prøvd før. Og det er litt viktig å huske på da. Ikke sant? Og det gjelder sikkert spesielt av Twin Snakes også. At det liksom, hvis det er ditt første møte med Snake, så er det sikkert mer enn bra nok. Absolutt. Ja, og igjen da, altså, du skal ikke kimse av det å gi ut utgaver til konsoler som på en måte føles lackluster for deg som har tilgang på 4K multispekkeutstyr, så altså, det er klart at for deg så vil ikke det å spille Hogwarts Legacy på en Switch være så veldig ettertaktet. Men jeg har jo nieser som det de har, det er Nintendo Switch, og de elsker Harry Potter-universet, og da er jo Hogwarts Legacy på Switch, det var det spillet de lengte etter å få spilt i altså, fjor. Og da er jo det helt perfekt. Så lenge et spill kjører OK, så er det kjempeviktig. Og allmenngjørende for spillkultur. Og så har du jo ting som Pokémon Scarlet og Violet som bare kjører fullstendig ræl, og allikevel så blir på, det... På den beste konsolen det er tilgjengelig på. Og det er det som er problemet, ikke sant? Men det er jo en slags rød tråd her, kanskje da, hvis du tenker litt på hvordan Nintendo har gjort det sånn. Fordi innimellom så er de banebrytende teknologisk, men veldig ofte da, så prioriterer de gameplay framfor HDMI-kabel. Ja, absolutt. Liksom. Ja. Altså, de velger sånn at PlayStation og Xbox, de krangler om å ha de feteste speksa, og så driver Nintendo
å eksperimentere med å være mest mulig lekende, eller finne på en helt ny måte å styre på, eller noe sånt. Og så treffer de sånn halvparten eller en tredjedel av gangene. Og når de gjør det, så er det, veldig er det jo gøy, helt liksom. Ulikt noe annet. Men det skal jo sies da at det har jo vært ganger der de jo har låget mer foran enn andre, og det er jo sånn, altså GameCube får jo ofte litt sånn tyn, for at den solgte jo litt sånn dårlig, og at spillbiblioteket var jo vesentlig mindre enn det du jo fikk på for eksempel PlayStation. Men sammenligner du noen tredjeparts titler, så vil du av og til se at GameCube kommer faktisk bedre ut. Altså du har jo sånn som Soul Calibur 2 var jo legendarisk på GameCube, både fordi at du hadde kjørt det til en viss grad bedre, men også fordi at du hadde jo Link som spillbar figur. Si det, du kunne være Link. Det var liksom sånn, du hadde valget mellom Link, Heihachi eller Spawn, alt avhengig av hvilken konsol du kjøpte det på. Det som en eier av meget mange Spawn-tegnserier, hey! Så sleit jeg tungt der, og jeg sleit så lenge med å velge at jeg endte opp med å aldri få meg det spillet. Jeg har ikke spilt det. Jeg klarte ikke å velge. Sånn der, du kjørte rett og slett en Geralt med liksom sånn, if I have to choose between two negatives, I choose none. Eller? Ja, ja. Hvis vi spoler helt fram til moderne tid da, kan du ta, før vi begynner å snakke om dine topp tre spillopplevelser, kan du ta en litt sånn, hva skal jeg si, fast forward over alle plattformer du har spilt på? Har du noe forhold til PC for eksempel, Xbox? Ja, altså etter at PlayStation 2 kom, så har det jo liksom gått slag i slag, og da har det gått både oppover og nedover i generasjoner, så da har det jo gått, altså jeg har jo gått anskaffelse av Sega-konsoler da, som er da både Dreamcast og Saturn og Mega Drive, som det heter. Saturn er jo en litt annen undervurdert konsol. Den solgte jo aldri noe bra. Nei, det var jo slutten på Sega. Men i Japan så solgte jo den vesentlig bedre enn Nintendo 64. Altså, den gikk jo for, altså det var jo den som solgte best i den generasjonen. Det baseball og amerikanske Sega. Ja. Det er det de ville ha der borte. Og jeg tror jo at noe av nøkkelen her ligger jo i at til Sega Saturn så hadde de jo den mest fantastiske maskotten til å selge den konsolen på japansk TV, nemlig kampsportet utøveren Segata Sanshiro. Wow. Her, altså, hvis dere ikke kjenner til Segata Sanshiro, så må dere bare gå på YouTube med en gang og se alle reklamene han var med i. Det, vi snakker Japans svar på Chuck Norris. Her må den YouTube-linken i show notes etter hva. Ja, oh, yes. Altså, vi snakker om en mann som går rundt, hjuler opp unger, stopper missiler med bare nevene. Det går ut i skogen med gigantisk Sega Saturn på ryggen og slår på knappene i liksom sånn combat-stil og alt, mens han da presser en Sega Saturn opp i ned i trynet på folk og sier you must play Sega Saturn, eller som det jo da er på japansk, Sega Saturn Shiro! Det høres som en perfekt storm av 90-tall og Japan. Ja, det er bare sånn, sånn reklamemessig. Det er peak 90-tall, og det er så absurd som det går an å bli, og det er jo klart at med sånne reklamer, da selger du Sega Saturns i Japan. Men og oppe jeg... våg så har du jo da bare baller på seg med PlayStation 3, 4, 5, Xbox, ja, egentlig alt. Og PC, ja. Og, ja. Jeg har ikke hatt Ouya. Og det har jeg! Også for 15 år siden, så kunne du liksom si, jeg må ha både Xbox og PlayStation, for det er til jobben. Liksom. Ja, og det er klart at Game Reactor-engasjementet kom jo definitivt inn her i bildet, ikke sant? Med at du kan ikke holde deg til bare en plattform når du da skal begynne å dypdykke inn i spillenes verden. Da må du ha... Unnskyldninger som finnes. Ja, det er... Jeg må ha det for science, for research purposes. Nei, men jeg liker også veldig godt det du sier, som jeg kjenner igjen i mange andre felt i livet også, ikke bare ved spill. Det er jo sånn at folk som for eksempel blir veldig glad i fotball, de begynner jo som regel med et liksom... dyrkende forhold til ett lag, og så etter hvert som det ikke er nok lenger, så begynner du å branche ut, og så begynner du å se på fotball i en større helhet, og så er det sånn, det er noe veldig gøy indisk tredje divisjon, og det er noe fett som skjer i Kanada nå, har du fått med det eller? Og så blir man liksom bare glad i fotball, og så har man fortsatt sitt favorittlag, som i ditt tilfelle kanskje er Nintendo, men man er veldig glad i fotball som helhet, ikke sant? Akkurat som at du nå elsker alt med spill, og spillkultur da. Ja, og det er jo sånn at du har pondus-typen, altså de finnes, ikke sant? Altså de som sitter oppe klokka 2:30 på natta for å se boliviansk andre divisjonen på kanal 67 i den der pakka. Men igjen, altså det er jo bare på en måte branch, altså den der konsolkrig-greia som vi vokste opp med på 90-tallet, den er jo blitt, det er liksom på tide å legge den litt fra seg, tenker jeg, ikke sant? Altså, spill er spill, og du vil jo at flest mulig skal ha del i hvor bra og fantastisk dette mediet her er, og hvor gøy dette her er. Så det er jo sko på en måte begrenset ting, det tenker jeg at det er jo, altså, ja, spill eksklusiver, det selger konsoler, det kommer man jo ikke vekk ifra. Men det å sko være fornærmet, fordi at Sea of Thieves nå kommer på PlayStation, for eksempel, det er liksom,
Nei, men altså, du får spille med flere, er ikke det gøy da? Jo, og det er viktig for et spill som Sea of Thieves også, som er helt avhengig av et levende multiplayer-fellesskap. Men ok, skal vi snakke om dine topp tre spillopplevelser, eller? Ja, la oss gjøre det. Hvor vil du begynne da? Og det, som jeg har nevnt til kjedsommelighet i Nederlandslaget, det trenger ikke å være dine beste spill gjennom tidene, men bare de som har formet deg, som har gjort deg til den du er, liksom, som står igjen. Ja, og her måtte jeg jo tenke litt sånn nøye, for at to av de, det er en sånn no-brainer. Og så Teie var sånn, åh, hva skal jeg velge, hva skal jeg velge? Det er så mye! Men Ocarina of Time, Zelda Ocarina of Time, har vært definitivt med på å forme hele spillidentiteten. Nå er det et bredt smil. Skal vi være venner? Ja, jeg prøver å være høflig og ikke avbryte gjesten. Jeg bare sitter... Jeg bruker alle kreftene jeg kan på å holde kjeft akkurat. Ja, men altså, er dette bra? Er det dårlig? Det er kjempebra. Altså, jeg tråkker ikke på noen tær. Det er ikke sånn Red Dead Redemption 2-situasjonen jeg sitter oppi her nå. Nei. Men du kommer aldri til å få hate i nærmestlaget for å si at det spillet er bra. Nei, det håper jeg jo på at jeg ikke gjør. Absolutt ikke. Nei. Og igjen da, altså, jeg er jo veldig på den der med at selv om det har vært formativt for meg, så trenger det ikke å være sånn for andre. Altså, plukker du opp Ocarina of Time i dag og synes det er kjedelig, så er det sånn, ja, men jeg kan forstå det. Det er jo et snart 30 år gammelt spill. Men for unge Ingar, så var det var det som åpnet opp på en måte spilluniverset, der jeg skjønte det dette spillet kan være. Og det var sånn, jeg slukte jo Zelda. Dette var liksom det perfekte eventyrspillet. Det var liksom hele den der å gå ut på liksom eventyr, på quester, på hele den der Master Swords, timeskip-greia. Magisk. Altså, jeg satt jo i dette her, altså, jeg satt på barneskolen på, liksom, i 7. klasse og tegnet Hyrule som kart, der jeg la til nye regioner, og så for å bare liksom understreke liksom Nintendo-mannen som var på den tiden der, så la jeg liksom til sånne ulike Pokémon i liksom de ulike regionene av Hyrule. Så det var sånn Graveyard utenfor Kakarika Village, ja, der er det Ghost Pokémon, selvsagt. Gerudo Valley, ja, da har du Sun eller Ground-type og litt sånne ting. Men dette er jo en kjempeide. Ja, altså, crossover when? Ja, liksom. Jeg har jo drømt om det så lenge. Bare sånn her, jeg har ikke det kartet enda, fortsatt, men jeg tror jeg har det i hodet. Liksom. Men hadde du erfaring med Zelda fra Nes og Snes? Nei, altså, jeg husker jo det at vi lånte Zelda på Famicom da vi bodde i Japan, men det var på japansk. Og selv om liksom den muntlige japansken har alltid vært relativt god, men den skriftlige, den har jeg alltid hatt litt mer problem med. Og da hadde noen søsken som var sånn, nei, det er for vanskelig for deg, og litt sånn. Så det var sånn, det ble liksom aldri Zelda mens vi bodde i Japan, men jeg visste jo at det fantes. Ja, og i hvert fall Zelda 2 er jo, der er det jo faktisk hint til hvor du skal i snakkebobler ganske mye. Så det er krevende. Men for det grunnen til at Ocarina of Time var så svært for meg da, det var jo det at for første gang så Link ut som han gjorde i tegningen i bukletten. Ja. Ikke sant? For det er noe med det. Du har den der ideen fra Nintendo-magasinet tegneseriene og fra bukletten, så har du sånn høyreist kriger, og så på skjermen så er han en liten ball da, en liten klump, ikke sant? Og så plutselig så var han liksom en høyreist ekte fyr da. Og så starter du som barn, og det i seg selv var helt fantastisk. Og så liksom tar de det, og så oppgraderer han en gang til, og så blir han voksen, og så helt ut. Nå ser jeg tilbake på det, så ser jeg ikke helt ut sånn, men det var så fantastisk å endelig få Link som han var ment å være. Og det var jo liksom sånn, den panneluggen han har på tegninga, den har han i spillet også. Det var sånn, wow! Og bare, jeg tror for mange, i hvert fall for meg også, bare det å føle at man, jeg var vant til power-ups, jeg var vant til sopp, jeg var vant til illblomst, liksom. Men det å føle at jeg begynner med en liten sprettert, som jeg digger, som jeg synes er helt konge, og så plutselig, senere i spillet, så har jeg et skjold som har speil over hele seg, og et enormt sverd som føles som sånn, det kan drepe alt i verden, liksom. Bare den følelsen av å bli sterkere og bedre og kulere, og ikke ved hjelp av å spise en sopp som man blir større. Men du skjønner hva jeg mener. Den følelsen av å være bare sånn det ultimate eventyr, da. Jeg var knyttet til en karakter på en helt annen måte for første gang. Og det at du kan bli stor og liten, du kan reise i tid, du kan leke med paradokser, og du kan ri på hest, altså på en måte, som er på en måte å sette sammen to enheter til en høyere enhet. Alt dette her var... Det var ikke dagligdags. Nei, det var så mye groundbreaking, og ikke minst Z-targeting. Ja, altså hele verden greia med å låse targeting-systemet på en fiende. Igjen, altså... Fant opp i Ocarina of Time. Ja, og igjen, altså, Nintendo har imponert sånn i den generasjonen der, for det var jo det der spranget de tok fra 2D til 3D. Det spranget der, de traff så bra på første forsøk. Super Mario 64 er jo bare sånn...
hvis du ser litt på en del av de utgivelsene som kom til PlayStation på starten av tredje tida, altså, da ser du alle feilene du unngikk å gjøre, da. Ja. Si sånn. Og vi må bare legge til det også, noe av det jeg skrøt mest av da jeg spilte Halo Infinite, som jo er det nyeste Halo-spillet, liksom, det var jo deres ekvivalent av hookshot og longshot. At man kunne bruke det med Master Chief for første gang, og det var dritfett. Og det er sånn, ja, det var like fett på Ocarina of Time. Ja, så kom en link, hold my milk. Ok, Ocarina of Time, det er tredjeplassen. Ja, så det er nok førsteplassen. Ah, ja, førsteplassen. Beklager, nå går jeg litt imot satt. Helt død, helt død. Det er ikke, vet du hva? Det er egentlig sjelden rangert, dette. Ja. Det er bare tre spill som er viktige for deg, liksom. Ja. Så, ja. Og hvis vi da går ned til en plassering, så går vi til Final Fantasy-serien. Hele serien, da. Ja. Ikke et spesifikt spill. Ja, altså, her blir det liksom vanskelig å velge. For at hvis jeg skal liksom si favoritten, så er det sexen. Hvis jeg skal si et av de som er hjertet nært, fordi at det var et av de første jeg prøvde, så er det tien. Ja, for det var spørsmålet, hvilket var det første? Det var Final Fantasy 3 på DS. Wow. I alle dager? I alle dager, I know. Snakk om å spille et spill på en plattform du ikke var ment for. Så her igjen så må vi jo inn på et interessant spor, fordi jeg er kjempeglad i japanske rollespill. Det er jo min favorittsjanger, kanskje per i dag. Men det var ikke en sjanger som du florerte masse av på Nintendo 64, for å si det sånn. Og når du har en japansk Famicom og flytter til Norge, da er det litt vanskelig å få tak i spill, nye spill på 90-tallet, så jeg fikk jo ikke mange rollespill der heller. Selvfølgelig, for det er jo ikke PAL-versjonen. Nei, men det første japanske rollespillet som jeg virkelig kom inn i, det var Golden Sun på Game Boy. Og da liksom oppdaget jeg den sjangeren for fullt. Og så ble jeg, da jeg begynte som student, så han som er min forlover, shoutout til Martin, han var en dreven spiller, og han introduserte meg for musikken til Final Fantasy. Og da primært gjennom bandet The Black Mages, altså prog-rock-bandet til Nobuo Uematsu og kompani. Fantastisk. Og ved å høre hvor fantastisk denne musikken var, så var jeg bare sånn, ok, dette her må jeg kaste meg ut i. Jeg bare kjenner følelsene og emosjonene og alt det tøffe de gjør med, på en måte, så rent sånn musikkteknisk og sånne ting. Hvor kan jeg liksom begynne i dette her? Og så hadde jeg en DS, Final Fantasy 3 var akkurat kommet ut. Jeg bare kastet meg ut i det, så da ble det det. Til unge lyttere, jeg må bare stoppe deg litt, til unge lyttere som hører på dette, før så var spill og DVD-er, altså film og TV og sånn, låst bak det som kalles zoner, eller regioner. Altså for eksempel da PAL, eller NTSC, for eksempel, for at det bare fungerte i ulike regioner i verden. Yes. Se på det som at Netflix bare har noe av innholdet sitt i USA, noe av innholdet sitt i Japan, og noe av innholdet sitt i Norge, som du i dag, kjære lytter, bruker VPN for å få tilgang til. Og ikke bare det, men det var jo grunnen til at det var sånn, var jo delvis også fordi det var forskjellige tekniske løsninger på TV-signalene rundt omkring i, verden, og det gjorde også da at spillkonsolene tilpasset seg det, så PAL-versjonene av spillet har, er det 50 frames i sekundet, mens NTSC har 60. Så derfor så er NTSC-versjonen av Super Nintendo-spill for eksempel vanskeligere, fordi det går litt fortere. Ja. Og en sånn ting som jo ikke alle er klar over, men det er også det at lyden går jo ofte senere i PAL-utgavene. Fordi at det er fordelt på færre bilder. Det er en forskyvning der på 12,5% eller noe sånt. Så når jeg hører, når jeg liksom hører Megaman musikk da i PAL-versjonen, så blir jeg alltid så frustrert, for jeg sier, ja, men det skal gå mye kjappere. Og det passer ikke. Men Megaman musikk er noe av det jeg har hørt mest på. Nå ble jeg usikker på, hva er det egentlig? Oi, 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 det er bare en eksistensiell krise. Ja, nå må jeg hjemme og finne meg selv. Men Final Fantasy. Så fra treen så gikk, så jeg vil nok si liksom at Final Fantasy 10 er nok det jeg vil trekke frem her, fordi at det var det andre som jeg testet, og en av grunnene til at jeg hoppet inn i det der PlayStation-universet. Og skulle Stian vært der, for det er jo hans favorittspill. Og det var jo også musikk som var så vakker at da jeg studerte musikk i et år, så tok jeg og lærte meg en del av dette her som på piano. For det finnes jo mange gode pianoversjoner av Final Fantasy musikk, og det var jo en av grunnene til at jeg trakk imot det og ble så glad i det. Blev du også forelsket, eller fikk lyst til å kysse i vannet? Ja, det
mitt romantiske liv, det var håpløst før jeg møtte kona mi, altså. Så det tror jeg, det bare legger meg vekk. Det er bare sånn, sorgens kapittel, det snakker vi ikke om en gang. Jeg kunne kjenne lengselen, og så kunne jeg jo, og så henger jo med på teksten, ikke sant? Så synger jeg med på Ja, det er vakkert. Jeg skal legge på klang på det i post her. Men ja, nei, jeg bare kjenner meg igjen i det at mange i den alderen da, ser jo kjærlighetsforhold i popkultur. Mm. Enten det er i Dawson's Creek, eller det er i Final Fantasy X. Mm. Og så drømmer man seg bort til at sånn skal mitt første kyss være, ja, for eksempel. Sånn som det er. Og så må jeg jo gi en honorable shout-out til Final Fantasy 14 i dette her. For jeg har spilt alle Final Fantasy mainline-spillene, og det meste innenfor Final Fantasy 7, Extended Universe. Men jeg har aldri hoppet ut i 11 og 14 fordi de er MMO-er. Og jeg har en sånn greie med at jeg spiller ikke MMO-RPGs, for det tar for lang tid. Mm. Så World of Warcraft er aldri rørt det. Star Wars, The Old Republic, aldri rørt det. Spillet jeg godt kunne tenke meg å teste. Men jeg tør bare ikke. Men Final Fantasy 14, det har blitt min kone sitt go-to-spill. Ja. Og for henne så har det vært et kjempeviktig spill, fordi livet er ikke rettferdig. Altså, noen av oss, vi får liksom veldig lite sånne ting utdelt ved, altså ved handicap utdelt ved fødsel. Mm. Noen får alt. Og kona mi, hun er dessverre i den uheldige kategorien med helsa er ikke helt liksom den perfekte og sånt. Og det er jo sånn som hun vil gjerne være åpen om de tingene, for at det er jo sånn, altså snakk om det. Det snakker man jo om her i Nederlandslag også. Mm. Final Fantasy 14 har vært hennes kanskje aller viktigste sosialiseringsarena når ting har vært på det tøffeste. Mm. Utenom meg da. Men det er klart at du blir litt lei av å bare snakke med ektemannen din hele tiden. Ja, du er helt åpenbart ved behov for andre impulser. Ja. Og da har det å stifte nye bekjentskaper på tvers av landegrenser med Final Fantasy, altså det har vært nesten litt av en Ibelin-effekt til tider. Altså. Med den der, Ibelin er så bra film på det området der med å illustrere hvor viktig spill er som sosialiseringskanal. Mm. Spesielt hvis man har noen litt ekstra tøffe kort for hånden i livet. Mm. Så ekstra shoutouts. Og det er også en av grunnene til at jeg vil trekke Final Fantasy fram som en av mine topp tre. Mm. Men en ting er jo sosiale, men det er jo også en kilde til mestring da. Mm. Ikke sant? Hvis du føler at ting er dritt, så får du jo på en måte oppgaver som du klarer. Absolutt. Og som du kanskje er flinkere enn noen rundt deg på også. Mm. Absolutt. Så jeg antar at det også spiller inn. Definitivt. Og det er jo, du har jo på en måte blitt snik-MMO-ifisert da, på hjemmebane. Ja, ja. Og det er jo helt fantastisk. Ja da, og jeg sitter jo og ser på dette her, og altså, det er jo sånn kampsystem i MMO-er, det synes jeg bare er det fullstendige kaos. Men det som er gøy er jo at de har jo veldig mange tie-ins til de andre spillene også. Så det er jo sånn, jeg kan av og til nynne på Matoya's Cave fra Final Fantasy 1, og så bare hadde jeg liksom ifra liksom huset sitt og spille, så nynner hun med, og så fordi at det er sånn ting som de har inne, og så snakker man om de samme fiendene og masse sånt. Det var det jeg synes var så bra med Tears of the Kingdom også, at flere ganger i løpet av spillet så henter du opp temaer fra alle Zelda-spill. Altså du henter opp temaer fra Ocarina of Time som er helt spesifikke for det spillet, og det gjør at hvis du ikke har noe forhold til spillene, så går du rundt da, og koser deg, og synes det er fin musikk. Men hvis du har forhold til alle de spillene, så får du en sånn, kanskje 10 ganger i løpet av spillet, liksom. Og det var jo det som hevet Tears of the Kingdom for meg da jeg skulle anmelde det til en 10 av 10. Ja, det var jo Wind Temple bosskampen mot Kolgera. Der de vever inn dette her Rito Village tema som jo er Dragon Roost Island fra Wind Waker, vever det sammen med elementer fra Mulgera bosskamp temaet fra samme spillet. Så det er rett og slett mashup av to låter i full orkestrering. Det var bare sånn, dette er 10 av 10! Ja, og det skjer flere ganger i spillet. Jeg skriver også om det i min anmeldelse, at det føles ut som en hyllest til hele Zelda-serien, det spillet, i mye større grad enn noe tidligere spill, synes jeg da. Ja. Så det er helt utrolig. Ok, nummer tre. Ja. Chrono Trigger. Det er... Har det holdt seg? Ja, det har det. Du kan spille det. Jeg er just på bølgelengde på de tingene her. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Det er et vennskap! Det er et vennskap som oppstår. Vet du, dette er jo... C.S. Lewis har jo skrevet så fantastisk om vennskap at lyden av et vennskap som oppstår er jo når en person sier til den andre, hæ, du også? Jeg trodde jeg var den eneste. Og det er jo liksom ordet etter mitt hjerte, for det er jo gaming-kulturen i sitt S. Kjære Steffen Lund, takk.
takk for at du dro på opptak i dag. Vi har forent Thor Skjeven i studiet. Nei, men ok, fortell Chrono Trigger. Chrono Trigger og er jo et sånt spill som bare har liksom blitt oppdaget i på en måte et retrospekt. Mm. Av naturlige årsaker, for at det kom jo aldri ut i Europa. Men det er jo, altså det ble jo laget av The Dream Team, som de jo kalte det, for det var jo de beste hodene fra Square på den tiden, og Enix på den tiden. Det som jo i dag er Square Enix, men først var jo det forskjellige selskap. Final Fantasy, Dragon Quest, respectfully. Og når du da får med Sakaguchi og Yuji Horii fra hver sin serie, kombinerer det med artworken til så alt for ungt avdøde Akira Toriyama. Mm-hmm. Åh, miss. Og med da utmerket musikk fra Yasunori Mitsuda, at det er hans første spill som spillkomponist, det er bare helt ufattelig. Jeg skjønner ikke, for det soundtracket der er så nært perfekt, så det går an å komme. Nei, det er ikke en dårlig låt. Nei. Det er helt sinnssykt. Og så måtte jo Umatsu hoppe inn, fordi han ble utbrent. Ja, han hadde jobbet. Men hvis du hører etter, så er det jo ikke Umatsu som har de fetteste låtene på det soundtracket. Nei. Faktisk. Og ofte så tenker jo folk at det er sånn, å, det er jo, ja, altså når de snakker om Umatsu sin musikk, så blir jo ofte Chrono Trigger snakket om, som om det er hans verk. Og jeg kan forstå det, for at han har jo bidratt litt, men det er jo Mitsuda som står for dette her. Og da, hvis du vil på en måte tenke, hva har han liksom gjort av nyere ting? Så kan man jo snakke om Xenoblade-serien, for eksempel Xenoblade Chronicles. Han gikk jo videre til Xenogears, og så deretter videre slag i slag i den serien der. Men, ja, igjen, altså, det at det soundtracket der er hans første, det skjønner jeg ikke. Og Akira Toriyama, sin ikoniske stil, har jo aldri vært så levende, synes jeg, som det den er med den der pixel-grafikken i Chrono Trigger, som igjen bare er sånn, det som gjør følelser. I den pixelarten der. Mm. At det er... Altså hele spillet drypper jo av følelser. Musikken, du kan gråte av det liksom. Ja. Jeg husker veldig godt at jeg satt og leste et eller annet Powerplayer, eller hva det het den gangen. Ikke sant? Det månedlige bladet med oppdateringer på Nintendo. Og Chrono Trigger dukket opp der da, som en sånn anmeldelse. Og det ble sånn skrytet opp i skyen. Jeg husker jeg så på bildene, så tenkte jeg sånn, nei. Hva er det her for noe greier? Hva er hypen liksom? Ja. Men så var det en kompis som fikk tak i en NTSC-versjon da. Og så hadde vi jo noe som het Adapter. Så da det etter hvert fikk prøve det på Super Nintendoen, så skjønte man jo plutselig greia. At det her er, det er en story, det er en musikk, det er en stemning som bare... Ja, det bare leverer fra til. Og det, når jeg går i spillbutikker i Japan, altså hvis jeg går i sånne retro-kjapper, så har de jo av og til noen sånne TV-er på med noen spill som surrer og går i bakgrunnen. Og hvis jeg da kommer inn og jeg hører Chrono Trigger-temaet, da blir det jo tårevått i øynene, altså, for det, så, men, det er så perfekt. Det er nesten utrolig at du har på en måte klart å fortsette å ha et sterkt og levende forhold til JRPG, når du begynner med det, som kanskje er sett på som et av de aller beste da. Ja, altså... Alt blir jo en skuffelse, liksom, etterpå. Men, det kan jo fort bli det, men så dukker det opp ting som Persona 5, for eksempel, ikke sant, som tar den formelen og kaster inn noen fantastiske nye mekanikker inn i dette her, med liksom det mest ikoniske menysystemet. Altså, det er så tøft menysystem. Altså, jeg har aldri bladd så mye i et menysystem og bare tenkt, dette er tøft. Ja, men jeg er helt enig. Det er dritkult. Ja, ja. Herlighet. Altså, grafisk er det, ja. Det de holder på med nå, med dette her ReFantasio, Metaphor ReFantasio, som jo kom med i løpet av året, jeg er bare sånn her, det spiller ingen rolle hva historien er, så bare menyen er tøffe. Jeg bruker ofte, personer i TV-sammenheng, når jeg skal pitche et eksempel på noen som tør å gjøre sin egen greie, og det funker. Ja. Fordi veldig mye av det med serieunderholdningsmedier, for eksempel, er jo en avart av hverandre, fordi man går den safe veien, liksom. Men for å tørre å stå ut, da, så må man jo noen ganger ta noen grep, ikke sant? Og personen er jo et eksempel på det. Stilen er helt over the top, liksom. Men fordi det er så gjennomført, så funker det. Og derfor så blir det et system i det. Det er et perfekt eksempel på grafisk design, da. Ja. Det er et system i kaos, liksom. Ja, og jeg føler at det er sånn, de har liksom nailet den der urbane, hippe, Tokyo-følelsen, den er så perfeksjonert i Persona 5, for eksempel. Men jeg skjønner jo nå hvorfor du ikke har tid til MMO-er. Nei. Fordi disse her JRPG-ene, de blir jo bare større og større. Ja, det er jo akkurat det. Og det er jo sånn, jeg har jo fortsatt Xenoblade Chronicles 3 i backburneren, så sånn, det har vært mitt av-og-på-prosjekt for et spill. Og det er jo, altså igjen, altså, det er jo et sånt spill som kan på en måte måle seg med det beste av de beste. Jeg elsker Xenoblade 1. Nydelig, Xenoblade 2, det snakker vi ikke så mye om, altså, det der designet av figurerne der, det kan dra en viss plass, altså. Ja. Men 3, da er det så tilbake, og jeg elsker jo spill som
toucher innom disse her, litt sånne tøffe spørsmålene, som for eksempel da, liksom eksistensialisme, liv, død, og liksom, altså, det er nok teologen i meg som på en måte blir litt sånn stimulert av liksom, disse store spørsmålene i livet, og der er jo Xenoblade Chronicles 3 veldig, veldig bra. Og før vi går videre, så må jeg bare avslutte med at for eksempel Pokémon Scarlet og Violet da, har ingen grunn til å kunne si at Switch ikke klarer å prestere, så derfor så klarer vi ikke å lage et bra nok spill teknisk, når Xenoblade presterer som det gjør. Ja, ja. For det er jo helt psyko, liksom. Er det tid til bare ett kjapt spørsmål? Fordi ja. Det jeg lurer litt på er, hva er det du ser etter i JRPG-ene? Fordi det, du går an, du stilte jo spørsmål om hvordan kan du gå videre til Chrono Trigger, men du kan fokusere på storyen, du kan fokusere på verdensbyggingen, du kan fokusere på det, eller kampsystemene. Liksom, hvor er det du graver deg ned for å bli hektet da? Det er nok primært historie og musikk. Ja. Det er jo det er de to viktigste punktene for meg. Og så kan det heller være litt uheldige design av enkelte rollefigurer, og det kan være kampsystemet kan nok ha liksom, ja, det, altså du merker at det, her burde det vært litt forbedringspotensial eller lignende. Og det er jo sånn heit potet i det der. Jeg er jo ikke den største fan av Final Fantasy VII Remake-prosjektene. Det er jeg jo ikke. Du savner god gamle tekstkommando? Ja, ikke nødvendigvis på en måte i kampsystemet, men det er jo mer med at jeg føler at det her ekspanderer dere universet i feil retning. Oi, dette er... Nå er vi nesten inne i din nærmeste stridelse. Ja, det er nesten. Og jeg vet jo at det... men så er det jo noe med at det er en sånn emosjonell berg- og dalbane, for at når Final Fantasy VII Rebirth er på topp, så er det jo helt fantastisk å holde på å gråte av... Jeg er ikke ferdig med det nå. Faktisk. Altså, når Uematsu kommer inn med sitt nye tema for det spillet også, så er det bare sånn her, herlighet, mann, du har gjort det igjen. Altså, det, vi kan bare helgen kanonisere deg med en gang. Jeg ringer Pave Benedikt og... Nei, med Frans er det som er nå, ja. Ja. Vi har fått et veldig godt inntrykk av deg som spiller. Dette var utrolig gøy, synes jeg. Tusen takk for det. Kjempefin spillhistorie og gode historier. Men hva er det du spiller nå om dagen? Jo, disse dager? Nå er det jo litt gøy, for nå er jeg gressenkemann i noen uker. Kona er på tur, og jeg har litt mer sånn, tid for meg selv. Så da er det jo liksom, det stå opp, gå på jobb. Og etter jobb så er det jo gaming. Og da er det bare å lage den raskeste middagen du kan få til. Yes! Lasagne, liksom, for eksempel. Og ingen matallergier du måtte ta hensyn til eller noen ting. Jeg kan liksom bare kjøre akkurat det jeg vil, og så rett på sak. Og på toppen av det hele så var jeg på LAN i helga. Jeg tror det beste nå er egentlig bare at jeg lister opp det jeg har spilt de siste to ukene, og så tar vi på en måte sånn at, ok, la oss snakke mer om det. Bare kjapt, LAN. Hvor mange mennesker? Nei, altså... Din egen gaming-PC? Gaming-PC og PlayStation 5 på en gymsal med sånn 25-30 stykk, kanskje. Han hørte skuldt. Så det er sweet, altså. Wow, vi blir 18 år begge to. Så i løpet av de to siste vekene så har jeg da vært innom Final Fantasy VII Rebirth. Jeg har vært innom Yakuza 5. Jeg har vært innom Mario Kart 8, jeg har vært innom Clone Hero, jeg har vært innom Overwatch 2, jeg har vært innom Helldivers 2, jeg har vært innom Sandland, Stellar Blade og Unicorn Overlord, og Star Wars Dark Forces Remastered, og Pokémon Fire Red. Hvor begynner vi? Unicorn Overlord. Ja. Fortell om det. Ja, jeg tenkte vi måtte begynne der, for det har jeg vel ikke hørt at dere snakket om enda. Ja, vi nevnte det i nyhetsspalten som et spill som skulle komme, som vi var nysgjerrig på, ja. I den værmeldingen på slutten. Nå kommer Unicorn Overlord, det er sånn og sånn. Og ingen i redaksjonen hadde noe særlig forhold til det, eller forventet noe ut av det, så fortell. Ja, Overlord. Overlord, ja. Altså, Vanillaware, de som jo har laget dette spillet, de vet jo å lage fantastiske spill med de verste titlene som gjør at de ikke selger i det hele tatt. Altså, det forrige spillet de lagde, det var 13 Sentinels Aegis Rim. Du klarer ikke å selge et spill med den titelen samme hvor bra det spillet er, og det synes jeg er så synd, for det var et fantastisk bra spill. Ja. Vanillaware, de har en sånn fantastisk, ikonisk stil til, er det Kamitani han heter, tror jeg? George Kamitani? Som bare er sånn, du ser på en måte at dette er deres spill, for at de har en veldig sånn særegen tegnet stil. De har jo laget Dragon's Crown, Muramasa the Demon Blades, 13 Sentinels, og veldig sånn over-the-top stil som er på en måte... Altså, la oss si det sånn, store fordeler, ingen bakdel på de damene i disse spillene deres. Altså, der er det jo større, jo fasonger frem på, jo bedre er liksom deres filosofi dette. Her har de heldigvis tonet det litt ned. Det er litt mer smakfullt karakterdesign. Men Unicorn Overlord, det er litt sånn, Fire Emblem er jo det nærmeste tangeringspunktet her. Det er taktisk japansk rollespill, der det handler om å bygge
skvadroner som du da sender ut i kamp. Mm. For i motsetning til for eksempel Fire Emblem, som alltid er sånn en mot en med ulike klasser og sånt, så bygger du her hele skvadroner som består av ulike rollefigurer som har forskjellige klasser. Og når disse skvadronene møtes, så er det en auto-battler. Da utkjempes de kampene av seg selv basert på stats og ulike sånne forhåndsinnstilte parameter som du kan stille inn på. Litt sånn som du kunne sette gambits i Final Fantasy 12 med sånn if health less than 50%, then heal, for eksempel. Ja, ja, ja. Det er veldig praktisk. Ja, og det at de kombinerer det der, altså kombinerer disse faktorene her, gjør jo at det, da får du en sånn taktisk japansk rollespill som gjør noe litt utenom det vanlige, og det er veldig, veldig stilig. Mm. Jeg liker veldig godt sånne spill. Jeg har jo anmeldt alle Fire Emblem-spill som har kommet etter at jeg begynte å skrive for Game Reactor, så har jo jeg faktisk klart å sikre meg alle Fire Emblem-spillene når de har kommet for anmeldelse. Det har, så det har liksom blitt litt sånn min serie. Mm. Fun fact, med jeg og Kona hadde Fire Emblem main theme som utgangsmarsj i bryllupet vårt, så der... Det har jo vært snakk om bryllupstips i podcasten. Jeg bare sa det. Ja, det er veldig godt tips. Nei, men jeg har vært nysgjerrig på det spillet. Ja. Så jeg vil absolutt slå et slag for det. Det kan nok være litt tungvint å komme inn i på en måte, men samtidig så er det noe veldig artig til. Ja. Altså, og hvis man liker Fire Emblem, hvis man liker JRPG generelt, kanskje Octopath Traveler litt også? Ja, altså hvis du liker Fire Emblem, hvis du liker Triangle Strategy, hvis du liker Valkyria Chronicles, Final Fantasy Tactics, den type spilser, eller XCOM for den slags skyld også, ikke sant? Mm. Ta så sjekk dette her ut. Ja. Det er, Hasse, hvis du hører på, du er glad i Japan, og du er glad i XCOM, kom igjen! Få det på. Autobattler. Ja. For øvrig, Valkyria Chronicles, helt fantastisk spill. Undervurdert så til barakkeren, men kommer du til et punkt hvor du blir lei, liksom? Hvor du bare, hvor er spoleknappen? Ja, altså du kan hoppe over de enkeltslagene hvis du vil det. Ja. Så du kan ha en sånn egen sånn skip battle-knapp, da bare trykker du på startknappen på PlayStation 5, og så bare får du opp liksom statsene, og så får du win, lose, og så videre. Ja, skjønner du, som football-manager. Ja, jeg skulle til å si det, men da føler jeg av og til at hvis jeg gjør det i football-manager, så virker det som om jeg ikke alltid får maks ut av laget mitt. Ja, er det noen ulempe ved å skippe? Nei, det er ikke det. Altså, det er jo som de sier selv, at det kan hende at du ikke lærer så mye hvis du gjør det. Ja, du skjønner ikke hvorfor du taper. Mm. Ja. Og så må de jo si også at dette er jo et spill som har liksom proppfullt av sånne japansk humor som jeg synes er veldig gøy, med liksom sånne folk som bare sånn, og jeg håper at alle omeletter du spiser resten av livet ditt har eggeskall i seg resten av livet. sånn teit humor. Ja, og apropos teit humor, jeg har også spilt Sandland. Ja, og det skal vi snakke om etterpå, så det holder vi an. Holder ja. Men Stellar Blade vil jeg også at du skal si litt om. Ja, jeg anmeldte jo det i forrige episode av Nederlandslaget. Mm. Et spill jeg likte veldig godt, og spesielt hvor utrolig gøy gameplay og combatten ble jo lenger du kom i spillet. Ja. Det ble bare gøyere og gøyere og gøyere. Mm. Fortell. Ja, og jeg gleder meg jo til å komme så langt. Så langt så har jeg jo egentlig bare fått testet demoen, fordi du har jo prioritert alle disse andre spillene i stedet. Men jeg liker demoen veldig godt, og altså, da de teasa Stellar Blade første gang, så var jeg litt sånn at, oi, dette minner om Nier Automata. Mm. Tell me more. For jeg elsker Nier Automata. Det er jo sånn, wow. I snakk om eksistensiell krise i dataspillformat, det er jo Nier Automata. Så jeg er sånn... Men demoen ga meg absolutt mer smak. Jeg liker veldig godt liksom, det som blir presentert der. Jeg lurer jo på om Okada, som var komponist på Nier Automata, også har vært med her. Mm. Og det merker du veldig i på en måte. Den stemningen som du får i musikken i dette spillet her har absolutt den der Nier-stemningen. Men så har du jo litt den der From Software-inspirerte spillmekanikken, og der er jo jeg litt på en sånn ulempe, for jeg er jo ikke god på de type spill sånn egentlig. Men nei, det her føles har du en fin balanse. Ja, det føles for meg som et tidlig 2000-tallspill på PlayStation. Altså typ Devil May Cry møter Nier Automata, møter From Software. Liksom. Dette har veldig Bayonetta-filer ved seg. Absolutt. Spilte du noen gang Vanquish? Nei. Åh, Vanquish. Ja, fordi det er så gøy. Det er også en sånn undervurdert perle, da, hvor det på en måte er litt sånn nærkamp og skyting om hverandre. Ja. Og hvor det er liksom fokus på fart. Og at du slider liksom mellom beina på fienden og sånn. Det var jo Resident Evil-pappa Shinji Mikami som bare var sånn her, nå skal jeg lage et spill som er utelukkende basert på ting med vestlige spill som jeg synes er tøft. Ja, det er det. Altså, storyen er fullstendig forglemmelig. Ja, det er liksom mega laser fra verdensrommet, og det er liksom som en dårlig James Bond-film, liksom, men herlighet så tøft det spillet. Ja. Ok, Erling, hva er det du har spilt i det siste? Jeg er akkurat ferdig med Prince of Persia. Ja, sånn...
Sands of Time. Lost Crown. The Lost Crown er det det heter. Jeg glemmer hva det heter hele tiden. Som jeg også anmeldte for Nederlandslaget. Likte jeg kjempegodt. Ja, og jeg spilte jo demoen, og så skrev jeg vel på internett et sted at dette virket som en artig plattformer, men 800-900 spenn liksom. Demoen solgte meg ikke. Og så var det du, Andreas, som sa sånn, men nå, det er mer. Du kommer til å digge det, det er bra og sånn. Og så ble det påske, og så plutselig var det halv pris, eller 40% avslag på Switch. På det spillet, tenkte jeg, perfekt påskespill. Og så dro jeg det med meg på fjellet, og så ble jeg syk. Og så tenkte jeg, ok, det blir ikke noe tur i slalombakken, men jeg ligger her i senga, jeg har en Switch. Og da gikk vifta på Switchen i stykker. Å nei! Og begynte å lage sånne høyfrekvente lyd, sånn, som virkelig... Pipelyd. Nei, ikke pipelyd. Lyden av plast som slås knallhardt mot... Og det var så høy lyd at jeg fikk hodepine. Og det overdøvde lyd fra TV og alt, liksom. Oi, shit. Wow. Så nå har jeg lært meg å reparere Switchen min. Og bytte av vifta. Og så har jeg kommet til å spille Prince of Persia, The Lost Crown. Og rundet det. Og du har rundet det, så det er åpenbart... Ja. Ja, jeg ble fullstendig hektet en liten periode, og så hadde det falt litt sånn bra sammen med noen sånn runder med litt sånn reise med jobb og sånn. Så da sitte på fly, sitte på hotellrommet, og bare spille ved hver minst lille mulighet. Jeg elsker det. I starten så handlet det om å finne veien, sånn som det ofte gjør. Og så ble det mer og mer snakk om flyt. Akkurat som Ori-spillene. Når du først er inne i det, da er det liksom sånn, nå er det hele denne verden her mitt lærrett. Jeg kan bare kose meg. Og kanskje flyten ender litt mer enn i Ori-spillet. Jeg synes Ori-spillet er bedre spill, men det var et eller annet med hvor ekstremt sånn der klinisk den der dodginga mellom pigger og spikes og snurrende tannhjul og sånn blir etter hvert. Og du har sånne lange sekvenser hvor du det er veldig sånn vennlig at hvis du dør, så bare får du starte fra starten av hoppet, men samtidig så er det lagt opp til lange sekvenser hvor det er langt mellom hver gang du har beina på bakken, og du respawner til siste gang du hadde beina på bakken. Så du får ordentlig bryne deg. Og så kommer det noen øyeblikk på slutten her, når jeg trodde jeg liksom var 90% ferdig med spillet, og det viste seg å være sånn 60-70, så kommer det noen sånne, kall det design-øyeblikk. hvor bare verden ser helt rå ut. Og du er bare, fy faen, se på det her. Jeg satt sammen med kompis som bare hadde satt og så litt på meg i spillet. Og jeg bare, sjekk det her. Han var ute og røyka. Jeg bare, nå må du komme inn. Nå må du komme og se. Jeg skal ikke spoile, men det er jo ting som er frosset i tid og sånn. Som liksom mid-explosion og sånn. Det ser helt rått ut. Helt sånn. Og det er brettet du beveger deg rundt på. Helt jævla rått design. Så jeg elsker det spillet. Jeg synes det var fantastisk. Og så i det jeg rundet det, så var jeg ferdig med det. Samme her. Ja. Så jeg har liksom gjort 98%, tror jeg, alle hemmeligheter. Alt som er utfordringer og sånn, men det er et par sånne ting jeg ikke har plukket opp bare, tror jeg. Med forbehold, så mener jeg det er det beste Ubisoft-spillet på mange år. Ja, det kan jeg gå med på. Jeg vil ha mer av dette. Ja. Og du merker jo at dette er Ubisoft Montpellier, de som lagde Rayman Legends i sin tid, at det er liksom det samme kreative overskuddet som er fra det studioet. Og det å bare fokusere på et litt mindre prosjekt sånn som dette her, jeg tenker, Ubisoft, perfekt, gi oss mer av det. Og det at det spillet ikke har solgt mer, det er synd, fordi at det egentlig så burde jo Ubisoft fått signal om at det er dette her vi vil ha. Og please da, hvis du liker plattformspill i det hele tatt, du trenger ikke Metroidvania engang. Hvis du bare liker plattformspill, så må du spille det. Det er til og med inkludert i Ubisoft Plus via Game Pass. Det koster, ta en måned med det da. Det koster 149 eller noe. Så kan du spille Prince of Persia, og så kan du avbestille den måten. Vi må bare få folk til å spille det spillet, for jeg må ha mer av dette. Det er kjempebra, og jeg må bare si det at jeg første halvtime så ble jeg litt sånn puff av slåssinga og sånn. Og så løsnet det. Ja, samme her. Tok en halvtime time. Så jeg skal ikke være han fyren som sier, du må bare spille 15 timer så blir det bra, liksom. Men det er en litt trang fødsel helt i starten. Og dette her er et godt eksempel på et spill der det lønner seg at de har utviklet det med Switch for øye, og så har de
lagt til de andre konsolene i tillegg uten å, men altså Switchen har på en måte vært på en måte smerteterskelen her, i stedet for at de har laget det til PlayStation og så har de nedskalert det til Switch etterpå. For de portene blir ofte veldig dårlige. Men dette kjører jo faktisk i 60 bilder per sekund på Switch, sånn tålig greit. Et sted eller to, så opplevde jeg at det hakket litt. Ja. Når det var... mye som skjer. Ja, veldig mange bevegelige deler i et stort område. Men... ja. Det var på ingen måte game-breaking, og nei, det skjedde bare de to gangene, og resten opplevd, var det helt smitt. Og det har jeg opplevd på PlayStation 5 også, faktisk. Så. Ja, og det var på håndholdt. Det er mulig, det får litt mer kraft hvis du gønner inn i docken. Så da går det smitt. Jeg må snakke om et par spill som jeg har spilt. Det første er Jardar Solli, sitt soloprosjekt, Seablip. Ja. Seablip, det norske spillet Seablip. Det har jeg lagt inn i kalenderen for å gis ut 17. mai. Det kommer et intervju med Jardar senere i denne sendingen, så gleder jeg til å høre på det. Jeg snakket med han over Discord, det var veldig hyggelig. Du spiller altså som en enkel pirat i pixelgrafikkomgivelser, må bygge deg opp fra ingenting, ved å samle ressurser, ved å oppgradere skipet ditt, ved å fighte mot andre, lete etter skatter, bekjempe bosser. Det er liksom Monkey Island møter Stardew Valley. Og det er veldig zen-følelse. Og da jeg hørte, dere får høre det intervjuet etterpå, men da jeg hørte at Concerned Ape, altså mannen bak Stardew Valley, har vært med i hans fokusgruppe, Jardar sin fokusgruppe for dette spillet, gitt direkte feedback, liksom. Er det sant? Ja, jevnlig over de siste 5 årene. Så ble jeg sånn, det forklarer alt. Det forklarer alt! Ja. Da ble jeg veldig, veldig glad, så vi skal høre litt om det senere. Men vi må gå videre, for dette skjer jo litt for ofte i NL. Det at noen trekker opp noe, og så bare, hæ? Nå er vi tilbake til det. Du nevnte vår alles kjære Akira Toriyama. Og denne uka så har jeg kastet meg ut i Sandland. Ja. Jeg har ikke noe forhold til det fra før. Så det er helt sykt at vi har spilt det samme uke, ja. Liksom. Jeg må jo si da, at da valget sto mellom Stellar Blade og Sandland, og jeg visste, ok, dere har akkurat anmeldt Stellar Blade. Jeg tar Sandland for å ha noe å snakke om, i hvert fall. Ja. Så ble det jo alt for mye å snakke om i stedet. Jeg ble merkelig nok litt hektet på Sandland, ja. Det er jo, Sandland er en action-RPG, men det er en action-RPG som helt tydelig er japansk, uten å bli en JRPG. For det er det heller ikke. Men skjønner dere hva jeg mener da, når jeg sier det? Ja, altså, jeg skjønner det jo, men jeg har jo spilt det. Så ja, det men, jo, men fortell altså, hva det er jeg liksom mener med det, da. Ja, altså, her i stedet for å på en måte konsentrere seg alt for mye om leveling og den slags type ting, så er jo fokuset mer på utforskinger, og det er på, ja, det er jo litt slossing og sånt inn i dette her, men altså, den slossingen, han er jo hverken liksom, den er ikke statisk på noen slags måte, den er veldig flytende, og du kommer inn, og altså, RPG-elementene her handler jo mest om å oppgradere Inventory management og oppgradere tanken, som du jo får det ganske tidlig. Jeg får jo Valkyrie Chronicles-fibber av det jeg ser på nett. Ja, altså, visuelle stilen her er jo veldig Akira Toriyama. Veldig, og det er så, du spiller som en søt liten demon i en verden som er en slags evig ørken, etter en menneskeskapt naturkatastrofe, så det er noen større linjer her også, og så er det på jakt etter vann til stammen din. Det føles som Mad Max i et JRPG-aktig univers. Det er også plott i Fallout 2. Ja, sånn at de kan overleve. Og det har, dette er bare sagt med kjærlighet og på en god måte, det har en sånn PS2-følelse på den gode måten. Ja. Altså litt som Kingdom Hearts, liksom, på en måte, i hvordan du beveger deg rundt. Se for at du løper sånn med en D-pad i skrå retninger og sånn. Du løper rundt for å finne, å, der er en kiste, jeg holder inn i trekant, hvit, så åpner den kista seg. Ja. Litt sånn, liksom. Så det er veldig mye enklere enn Kingdom Hearts in Combat og sånn. Det er liksom slå eller spark eller sånn. Men det er den gode PS2-følelsen. Jeg elsker jo det lite som er så tilfredsstillende, som å sette seg ned med det som bare er et veldig bra 7 av 10 spill. Ja. Dette her føles jo litt i det skiktet der, uten at jeg har blitt ferdig med det. Så føles det allerede nå som at du er på en måte i det skiktet der, med at dette er ikke liksom et Game of the Year-kandidat, men samtidig veldig, veldig gøy på det det prøver å gjøre. Jeg koser meg med det. Det tar seg selv veldig uhøytidelig, og det er bare... Det er bare gøy, liksom. Litt sånn, litt vanskelig pacing i starten. Litt sånn, klarer ikke å bestemme seg for om det vil ha cutscenes eller ikke cutscenes, skjønner jeg mener. Så du sitter sånn, enten og skipper noe dialog eller ikke, og du er litt sånn, ja. Viktig spørsmål. Ja. Hvor lenge må du sitte for at det skal være vits? Skjønner du spørsmålet? Oh, ja. Kan du plukke opp og spille i 20 minutter, eller må du sitte en time for å få den ut av det? Du må sitte en time. Ja, det starten så bør du ha en time, men etter det så går det greit med halvtimesøkter, vil jeg vel kanskje si. Ja, ja, det kan jeg har nettopp kommet til det stedet hvor jeg har funnet denne tanksen, som du snakker om. Ja, så etter at du på en måte da kommer litt videre derfor, så får du deg en litt mer sånn hub-aktig by, og når du kommer dit, så kan du nok på en måte ta dette litt mer sånn pø om pø. Så det vil jeg ha gjort. Jeg har jo lest mangaen bak her, for det er jo en
noe så unikt som at det var bare en enkel liten historie som Akira Toriyama lagde, ikke et sånn gigantisk stort epos sånn som Dragon Ball. Det var en sånn kort liten, en bok, en historie, that's it. Og jeg synes at de ekspanderer historien her ganske fint, egentlig. Mm. Det samme grunnprinsippet, men med et par nye rollefigurer og et par nye begivenheter, samtidig som at originalbegivenheten og originalfigurerne er godt ivaretatt. Ja. Originalhistorien heter også Sandland. Denne heter Sandland, ja. Mm. Nei, det er verdt å sjekke ut hvis du liker det du har hørt nå. Og nå skal vi høre hva du har tatt med deg, Ingar. Ha med, ha med dag. Hey, hey. Ha med, ha med dag. Ha med ting at det er ditt behag. Jeg tror jeg må synge solo på denne vignetten her. For det som jeg lurer på, det er hvem som sitter borti der. Er det Ingar Takanobu Hauge som har dratt hit fra Japan? Eller er det en helt annen mann som er på ha med dag? Han har ikke lyst til å synge nå, synge nå. Jeg bare har ikke så mye trening i det. Ja, derfor sier jeg til deg, har du tatt med deg en maskin? Eller hatt med deg noe som er fint på denne ha med deg? Åh, igjen, disse jinglene live, folkens, det er noe helt unikt, helt annet. Det der, ja. Nei, ikke avtalt, nå skal jeg grave i en pose, og så skal jeg hente noe fra dette her museet som jeg har i mitt hus. Så nå må dere bare snakke om et eller annet fint vær. Eller nå får vi innblikk i om hoarderen er en hoarder som burde være, som burde være på hoarders. Altså det programmet. Ja, eller luksusfellen. Eller om han er en sånn fyr som vi har lyst til å være. Oi! Det er Virtual Boy! Det er Virtual Boy. Det heter, folkens. Hold den opp til kamera. Så vidt jeg vet, wow. Så har Virtual Boy bare blitt nevnt en gang i Nederlandslaget. Ja, første VR. Ja, altså, dette er jo da Nintendos første flop, må man jo kunne si. Ja, det er sant. Altså, Nintendo, de har holdt på i mange, mange år, og før de begynte med spill, så holdt de på med alt mulig rart, fra liksom spillekort til leketøy, til Love Hotels, og en liten tur innom amerikansk baseball i Seattle Mariners, og så videre. Så begynte de å lage spill, og de lagde jo Gameboy, og det ble jo en kjempesuksess. Så måtte de jo ha en oppfølger til Gameboy. Og da var det litt sånn at 3D og alt det er liksom det store. Så de skulle på en måte innkaste seg på 3D-bølgen og lage framtidens håndholdte konsol. 3D Display Game System. Ja. De som ser på kamera ser at denne her, den er ikke håndholdt. Ikke en plass. Nei, den skal stå på et bord foran deg. Ja, den kommer med et stativ som du da må sette et sånt goggle oppå, og så må du stirre inn i den gogglen sånn at du får nakkekink, og på toppen av det hele så er jo dette displayet i en Virtual Boy jo helt forferdelig, for det er svart bakgrunn, og så er det røde animasjoner for å skape en sånn pseudo 3D-effekt. Det minner egentlig om de gamle Donald-tegnseriene som kom i rød og grønne striper, og så fikk du rød og grønne briller på. Ja. Det er like pent. Det er akkurat det. Og du får veldig magemuskler også, for du klarer aldri å finne riktig posisjon. Du må lene deg inn i de brillene for å se. Så du sitter sånn fremoverlent og får kink i nakken og med six-pack. Av å spille Virtual Boy. Og så fordelen med, liksom, med Virtual Boy er jo det at det er så få spill til at det går jo nesten an å samle komplett. Så jo der jeg har på en måte havnet, men selvsagt så er det jo noen spill som er så grusomt dyre at det koster jo et halvt statsbudsjett å få kjøpt inn i samlingen, så er jo de jeg mangler, det er jo en sånn Space Invaders og et Gundam-spill og noe sånt. Men jeg vil snakke om 22 spill, for denne her, den floppa hardt, ble solgt 770 000 eksemplarer i Japan og USA alene, kom aldri til Norge. Og denne er da plukket opp på Super Potato i Osaka. Fantastisk. Det er, jeg har jo testet den på da Teknisk Museum hadde spillutstilling. Ja. Der var det mulig å teste Virtual Boy. Mm. Jeg gadd ikke det i så mange minutter, for å si det sånn. Dette er noe du har tilegnet fordi du samlet. Ja. Ikke noe du liksom fikk som gira unge og ble super skuffet. Nei. Nei, for det er, jeg må bare si, det er litt som sånne Ternekast 1-filmer som ikke er gøy. Ja. Altså, det er ikke noe vits i å prøve det engang. Nei, egentlig ikke. Det er ikke noe vits å prøve det. Altså, her er jo jeg litt uenig. Og det litt, men det skyldes bare at jeg elsker spillhistorie. The good, the bad and the ugly. Og da må du liksom, du må touche innom det som er både floppene og det som er litt sånn stygt og sånt. Og ja, viktig referanse. Ja, viktig referanse. Og det er jo faktisk noen ting her som ikke er så aller verst. Altså, Mario Tennis begynte jo på Virtual Boy. Mm. Mario Tennis-serien begynte jo her. Og Wario har jo et spill på den som er faktisk
sånn tålig greit, så lenge jeg vil holde deg ut. Her har jeg lyst til å hente inn chatten på Twitch for en gang skyld. Nintendork, undersøk SSB, skriver Varuland på Virtual Boy. Er veldig bra. Ja. Synd de ikke har gitt ut igjen. Jack Bros ser også fett ut. Jeg kjenner to som har spilt det. Det har dere i samlinga. Jack Bros, det er jo altså Jack Frost, som er denne maskotten til Persona-serien. Han snømann sier hi-ho! Ja. Nei, dette var en nydelig hamiddag, Ingar. Takk for Virtual Boy. Du kan gjerne sette den igjen i museet vårt, hvis du vil. Men dette... Pizza time! Mitt navn er Andreas Hedman, og dette her, det er Nerdenytt. Oi, der hadde jeg ikke noe jingle, vent da. Først en gledelig sak fra eget hjemland, som jeg nevnte så vidt i sted. Etter 5 år og mange tusen arbeidstimer, så er den norske soloutvikleren Jardar Solli endelig klar for å dele sitt pirateventyr Sea Blip med hele verden. Og spillet, det skal lanseres på selveste 17. mai. Og jeg har vært så heldig å få snakke litt med Jardar om Sea Blip, og det skal dere få høre på nå! Breaking news! Breaking news! Stopp pressen, alle sammen! I dag, klokken 08.49, kom Nintendos første offisielle bekreftelse på Nintendo Switch 2! Hæ? Ut av ingenting så skriver på en rar japansk Nintendo tweets Nintendo Co. Limited konto så skriver This is Furukawa, president of Nintendo. We will make an announcement about the successor to Nintendo Switch within this fiscal year. Altså finansielle året da. Til selskapet. Mars, ja, for det varierer jo fra selskap til selskap. Noen selskaper opererer fra mars til mars, andre opererer fra november til november, men Nintendo gjør det. It will have been over 9 years since we announced the existence of Nintendo Switch. We will be holding a Nintendo Direct this June regarding the Switch software lineup for the latter half of 2024. Please be aware that there will be no mention of the Nintendo Switch successor during that presentation. Mm. Så dette føles som en tweet hvor de, ja da, de bekrefter at Switch 2 blir annonsert i løpet av det neste året, men de vil ikke at folk skal være hypet til juni. Det er derfor de sier det. Ikke forvent at vi skal snakke om det i juni, folkens. Mm. Liksom. Og grunnen til at de gjør det er jo fordi det har gått rykter nå i en måneds tid, eller sånn. Ja. Ja. Men dette er jo det første gang vi hører om det, da. Mm. Hva var de umiddelbare tankene? At det var digg, liksom, å bare få det ut av veien? Ja, altså, jeg har jo liksom alltid tenkt at 2025, det er da vi kommer til å se denne uansett. Mm. Kall det bare en magefølelse, kall det en intuisjon, men altså de som, det var jo lenge snakk om 2024, og da var jeg litt sånn, nei, jeg tror faktisk 2025, og det har med pris, det har med levetida til Switch, og gjør det altså med liksom, den line-upen de har hatt frem til nå. Mm. Nå begynner jo den å tørke litt ut av liksom førstepartstitler og sånt, det ser vi jo. Mm. Men de har jo hatt ting frem til nå likevel. Mm. Og så er det jo bare det med liksom, altså tilgang på liksom halvledere og liksom den her mikrochip-krisen som jo har sant. Hatt, den gir fortsatt litt sånn effekt. Så 2025 høres veldig riktig ut, men første halvdel av, eller ja, altså første 3 måneder av 2025, ja, vi begynner å lukte på noe nå, altså. Jeg vet en kids i barneskolen som fikk Switch for 3 uker siden, liksom. Mm. Så den har fortsatt. Litt sånn, absolutt. Den har liv. Og det er jo også en, jeg tror det også er sånn rent strategisk en grunn til at man holder igjen, fordi den kommer til, hvis man holder igjen, å passere PlayStation 2 som tidenes mestsellende konsol. Det er en suksesshistorie å ta med seg. Det er en suksesshistorie å ta med seg. Vi skal videre. For det er en enorm sak som preger nyhetsbildet for oss spillere denne uka, og det er kaoset knyttet til Sony sin sviktende håndtering av deres første eksklusive Game as a Service-suksess, Helldivers 2! Ai, ai, ai. Endelig en Game as a Service-suksess! Og så skal vi kjøre den i grøfta! Yippie! Og da sa Sony, sweet liberty in my arm! Ja, ja, ja. De 5 øverste sakene på reddit.com/r/games som er mest upvotede saker den siste uka, er ulike artikler som handler om denne saken, og tilsammen så har disse sakene i skrivende stund, da jeg skrev dette, over 10.000 upvotes. Så dette engasjerer jo med andre ord veldig mange. Ok, vi må spole tilbake og se på hendelsesforløpet her. Helldivers 2 lanseres. Blir en overraskende, massiv suksess. Ingen som så det komme egentlig. Spillet er konsol-eksklusivt på PC. Men det kan, nei, på PlayStation. Men det kan også spilles på PC. Utvikler Arrowhead, de har en avtale med Sony om at alle som skal spille spillet må ha en PSN-konto. Mm. Det er avtalen før lansering. Men på grunn av tekniske problemer ved dette, ved lansering, så velger de å se bort fra det midlertidig. Og så er de ikke gode nok til å kommunisere at det er en midlertidig avgjørelse.
Nå er de tekniske løsningene på plass. Dermed så har Sony og Arrowhead innført det som var opprinnelig tenkt. Fra 6. mai så måtte nye spillere knytte Steam opp mot en PSN-konto. Og folk klikket jo i vinkel av det. I løpet av ett døgn så ramlet det inn 36 000 negative brukeranmeldelser på Steam. I skrivende stund, som var på søndag, så var antall negative anmeldelser over 350 000. Over 350 000 anmeldelser. Spillet ser ut, hvis du går inn på Steam nå, som et revva spill. Ifølge userscore da, i hvert fall. Jeg tror ikke det er et problem da. Som Gamer.no skriver, mange klager over at kravet om PSN-konto har dukket opp til synlaten uten forvarsel, og så er det andre som påpeker at dette sto på pakken da man kjøpte spillet, folkens. Det er ikke noe vits i å klikke. Men de to største problemene som ble trukket frem av brukere var, en, at PSN kun er tilgjengelig i 69 land verden over, selv om de ikke kan kjøpe spillet i hele verden. Så det vil si at du kjøper noe til fullpris som ikke virker. Og det er jo helt psycho. Det har jo Steam endret. Spillet kunne i en periode ikke kjøpes i land der hvor ikke PSN opererer. Det var det første. Det andre er at Sony har jo enorme sikkerhetsproblemer. Og det har de jo alltid hatt. Brukere på Steam påpeker at Sony ble utsatt for dataangrep der spilleres kontoinformasjon ble lekket 3 ganger i 2011, i 2014, i 2017 og 2 ganger i 2023. Og da er det ikke så rart at hvis man har et stort Steam-bibliotek, så er man skeptisk til å koble til en PSN-konto. Dette opprøret her, det var jo selvfølgelig umulig å stå i for Sony. Deres beste Game as a Service-merke var noensinne led under dette. Så, mandag morgen klokken 06.00 kom kontrabeskjeden via en tweet. Helldivers fans, we've heard your feedback. We are still learning what is best for PC players. Overraskende ydmykt. And your feedback has been invaluable. Sony avlyser hele dette. Du kommer aldri til å trenge en PSN-konto for å spille Helldivers. Her har jeg tre diskusjonspunkter. For det første, dette må jo være et skoleeksempel på elendig kommunikasjon. Hva er det utgangspunktet? Ja, på den ene siden, altså, da denne saken har begynt å poppe opp, så tenkte jeg det at okay, men hvis dette her står når du kjøper det, så er dette bare nok et eksempel på det som stand-up-komiker Eddie Izzard snakker om, at den største løgnen i menneskehetens historie er «I have read the terms and conditions». Mm. «Not even God has read the terms and conditions», som man pleier å si. Mm. Men så begynner jo dette her med å rulle ut at nei, men det kanskje ikke var så veldig tydelig likevel. Og nei. Det var jo åpenbart at det her var det noe som absolutt burde våre kommunisert enda bedre, og det er jo noe som man alltid må jobbe med. Altså, viktig informasjon, det må komme frem i klartekst. Mm. Så er det et spørsmål om det er noen god grunn til det også. Ja, for ikke det sant? Fordi det er jo punkt to. Altså, jeg blir fly forbannet når jeg må logge meg på Ubisoft Live eller Origin inn i et spill. Uplay og... Ja, alt det pisset der da. Ja. Ikke sant? Og nå skal de innføre det også. Ja. Og hvorfor det? Nei, for det er mitt andre diskusjonspunkt. Det må jo være flere brukere i sitt økosystem for å konkurrere med for eksempel Game Pass og Xbox sitt innlogging da. Ikke sant? Mm. At man selger personinformasjon. Altså man viser til investorer, vi har x antall brukere i vårt PSN-system, liksom. Jeg kan ikke se noen annen grunn, jeg. Nei, altså, men jeg likte jo veldig godt da vi begynte, så hadde jeg jo 50-50 kompiser som hadde det på Steam og på PlayStation. Mm. Og det at det faktisk er crossplay da. At det var mulig å legge til PlayStation i der som venner. Ja. Det var jo et kjempe selling point. Så det er jo positivt inn i alt dette. Absolutt, og det er for alle sånne spill. Når en gang PC ikke er med, da mister du et stort segment. Mm. Ja, for det vil jeg også si da, 350 000 negative anmeldelser. Hvor mange av de er folk som har spillet? Sikkert 250 000 av de. Mm. Og det er jo omtrent like mange spillet som Helldivers 1 hadde. Mm. Så det må bare si litt om at dette er jo egentlig bra. Altså, ja. På en måte, at så mange bryr seg er en bra ting, og i hvert fall når det er mulig å komme seg etter det da. Ja, for det var det jeg skulle si. Vi må jo berømme den direkte forbrukermakten via Steam her. Anmeldelsesystemet, som faktisk har fått Sony til å snu i denne sammenhengen, det hadde nok ikke blitt endret hvis ikke folk hadde hatt en mulighet til å si fra på den måten. Men, her er min oppfølging. Hva nå? Mm. Mener dere at Steam, nå som de har gått tilbake på det, bør slette alle anmeldelsene? Eller mener du at det bør være opp til demokratiet å rette opp i de negative anmeldelsene? For fortsatt så ser spillet ut som et mixed reviews på Steam. Og hvis du oppdager Helldivers 2 nå, så er det det du møter da. Mm. Fra et anmelderperspektiv, så tenker jo jeg at hvis den brukeranmeldelsen du skrev, ble skrevet etter at dette her oppstod, og du trakk det utelukkende på grunn av dette her,
så bør du gå inn og rette det opp. Det tenker jeg egentlig er en ærlig og redelig sak, at det er noe som man bør gjøre. Men er det brukerens ansvar? Eller er det Steam som bare bør slette det fordi det er en falsk anmeldelse? Nei, Steam bør ikke slette det. Det tenker jeg at begynner man å slette det på grunn av dette, så skaper man en presedens som er uheldig. Man må alltid tenke presedens i sånne saker, tenker jeg. Og det er viktig for folk å kunne få ytre meninger på disse tingene her, uten at man skal være redd for at ting blir slettet, for det igjen kan jo skape et falskt inntrykk. For eksempel da med at du har et spill som får veldig gode user reviews, men så kommer det jo frem at men det er jo 1 million som har skrevet negative reviews, og de kommer aldri frem. Hva sier da dette? Da begynner jo fort anklagen om kjøpt og betalt å komme frem, og det vil man jo også helst unngå. Ja. Nei, jeg er helt enig med deg. Punktet motstander av reviewbombing, da, bare for å si jeg det. Jeg også. Men jeg tror ikke det er mulig å trekke en strek i sanda hvor det er greit å slette sånne anmeldelser uten at det blir en super slope. Vet du hva? Jeg er helt enig. Jeg er veldig imot reviewbombing. Jeg mener at IMDb og Metacritic sin user scores og sånn er useless på grunn av det. Fordi når du ser på andre spill, så er det fanboyism også som spiller inn på om det blir 10 eller 0 av 10 da, ofte. Men jeg har endret mening på dette, for jeg mente i utgangspunktet at Steam burde slette disse anmeldelsene, fordi det går ut over Arrowhead, og det går ut over folk sitt inntrykk. Helldivers 2 er et dritbra spill. Jeg vil at folk skal vite at det er et dritbra spill. Det er veldig gøy. Sant? Men du har fått meg til å endre mening, Ingar. Jeg er helt enig. Steam skal ikke røre disse anmeldelsene. De skal stå der. Jeg tror, i akkurat dette tilfellet tror jeg det går helt fint også for Arrowhead, fordi det spillet har en så stor hype. Og alle vet hvorfor det har fått dårlige anmeldelser. Så de kommer til å overleve det. Men det krever jo at folk tar sitt demokratiske ansvar og stiller opp. Ja, fine siste ord. I et intervju med kinesiske Bonfire Camp så forklarte FromSoft-sjef Hidetaka Miyazaki forrige uke at Shadow of the Erdtree blir den første og siste delscenen til Elden Ring. I stedet for å dele opp innholdet i flere små pakker, så mener Miyazaki at det å slippe alt innholdet i én samlet pakke, citat, passer bedre med Elden Rings fokus på fri utforskning av en stor og åpen verden, citat slutt, oversatt av gamer.no. I Shadow of the Erdtree så blir vi kjent med en hel gjeng med nye figurer, vi får masse nye våpen å leke med og et helt nytt system for XP og leveling. Hvilke forventninger har dere til Shadow of the Erdtree? Jeg tenker at den ballen spiller jeg til Rune og Carl og denne gjengen der i level up, altså. Og så skal jeg bare sitte rolig i min sånn From Software. Sandland. Jeg kan sitte i mitt Sandland. Ja. Nei, From Software-spill er jo litt sånn, jeg har jo litt sånn fobi, eller ikke fobi, men det er liksom, jeg sliter jo med å komme meg litt inn i de spillene der. Jeg ser absolutt hvorfor appellen, de er gode, ja. Og hvorfor appellen og alt det. Og så er det bare noe med at det er ikke det som jeg prioriterer mest av, på grunn av at jeg foretrekker andre ting. Hva med deg? Jeg har ikke rundet Elden Ring. Nei. Så det er på en måte ikke relevant for meg, men jeg kommer jo kanskje til å spille det masse en eller annen gang om 3 år. Ja. Jeg gleder meg veldig. Jeg skal spille det helst før day one. Hei, Bandai Namco. Please, send anmeldekode. Jeg har veldig store forventninger. Jeg ønsker meg bare mer av det samme. Men jeg ønsker meg kanskje et tydeligere narrativ. At jeg blir ledet mer i retningen av historien denne gangen. Og det tror jeg også mye tyder på at kan skje. Men jeg tror det er riktig da, å slippe det med en stor pakke. Helt enig. Alt tyder på at Take-Two legger ned studioene Intercept Games, som står bak Kerbal Space Program 2, og Roll7, som står blant annet bak Rollerdrome og Olly Olly World. Det skriver Pressfire.no. Vi snakket om masseoppsigelsene i selskapet i forrige uke, der Take-Two har varslet om 600 ansatte som skal miste jobbene sine, og dette ser nå ut til å gjelde disse to selskapene. Take-Two har ikke bekreftet denne nedleggelsen offisielt, men de har varslet myndighetene i Washington, som er der hvor Intercept ligger, at de permanent skal stenge Intercept mot slutten av juni. Og for meg så er det klart kjipest med Roll7 studio. Jeg likte Olly Olly og Rollerdrome veldig, veldig godt og synes det er trist. Men, sånn er det. Det er håret bud om dagen. Når er det denne krisen skal slutte, egentlig? Nei, jeg vet ikke. Vi har sagt i Nederlandslaget før at vi tror det blir langt verre før det blir bedre. Mm. Jeg tror fortsatt det skal bli verre før det blir bedre. Og det som er litt sånn rart her, for dette har vi jo snakket litt om i Crossover Gaming, som jo jeg og Peter driver. Og det som er interessant her er jo at Japan ser ut til å leve et litt sånn eget økosystem i dette her, for at der går jo lønningene opp, og ansetter jo flere, for at problemet med Japan er at der går jo befolkningen ned. Så da blir det færre
altså, da blir det større kamp om beinet om de unge, skarpe hodene som kan utvikle neste generasjon. Så Atlus, for eksempel, de har jo satt opp minstelønner med 15%, eller noe men, sånt. Men Japan økte sentralbankrenten for første gang på, på 20 år eller noe sånt, og nylig. Så det er for å prøve å få bukt inflasjonen der også. Ja, ja, og det er jo klart at, det er klart at skal du liksom, er lønningene dine lave i utgangspunktet, så er det mye lettere å øke de, ikke sant, enn hvis du har veldig høye lønninger. Det er også kjapt med at Starfield får en massiv gratis oppdatering. Kommer i løpet av neste uke. Alle byene får nye kart. Du kan endre på en hel haug med moduser eller noe annet. Starfield får jo DLC senere i år. Før den så kommer det også til å komme biler! Ja! Som du kan kjøre rundt med når du utforsker planetene. Det er veldig digg. For, er det langt å gå? Ja, det er langt å gå. Det er gode ting i vente for Starfield-entusiaster, med andre ord. I værmeldingen er det endelig tid for litt av en godbit denne uka, for nå går V-Rising ut av Early Access. Spillet har vært i Early Access i 2 år, kommer ut på Steam onsdag 8. mai, og på PS5 litt senere. Og for deg som ikke har noe forhold til V-Rising, du våkner som en vampyr, og må overleve og bli sterkere ved å jakte etter blod, unngå solen og utvikle slottet ditt mens du utforsker en mystisk verden. Her kan du spille alene, eller sammen med andre online, og få allierte på veien mot å overta The Land of the Living. V-Rising der altså, onsdag 8. mai på Steam. Så til det søte Little Kitty, Big City, som kommer dagen etter til Switch, Xbox Series X, ja, og PC torsdag 9. mai. I Little Kitty, Big City så spiller du som en nysgjerrig katt med en stor personlighet, som utforsker en by og blir venner med hjemløse dyr. Det er det koseligste jeg har hørt. Du kan ta på deg masse ulike hatter, du kan lage kaos i byen, sånn som katter er best på av alle dyr. Little Kitty, Big City til Switch, Xbox og PC torsdag 9. mai. Og helt til slutt, på mandag 13. mai, til Steam på PC, et spill som mange har gledet seg til, Homeworld 3. Her kommer altså sci-fi samtidsstrategispillserien som har vunnet flest, ikke flest, men flere Game of the Year-priser tidligere, ut med et nytt spill i serien. I Homeworld 3 så tar du kontroll over romstasjoner, romskip og utkjemper da massive slag, samtidig som du spiller gjennom en spennende historie av galaktisk format. Det var litt Homeworld-hype borte her en gang. Ja, altså, jeg har veldig assosiasjoner til en kompis av meg på videregående. Han spilte Homeworld 2 nesten religiøst og observerte dette her, og var sånn, wow, dette er imponerende. Jeg skjønner ikke hva som foregår. Og nå, så mange år etter, altså videregående, ja, så kommer altså Homeworld 3. Kan jeg bare skyte inn? Det kommer et annet spill i år, ja, som heter Sins of a Solar Empire, som bare basert på videoene ser veldig Homeworld-aktig ut. Så det blir jævlig spennende å følge med på. Mm. Ja, om de kanskje eter litt på hverandre, eller om en av dem går ut som en solkrav vinner. Pizza time! Mitt navn er Andreas Hedemann, og dette her, det var Nerdnytt. Vi skal inn i hatprat, drømmespalten, der hvor dere skal deskifrere hatkommentarer og skjønne hvilket spill det er som snakkes om. Er dere klare for å konkurrere i hatprat? Ja, dette blir gøy. Ja, dette blir veldig, veldig gøy. Jeg tror vi bare går rett på det første spillet. Det er 2 ledd. Dere må jobbe sammen. Vi har jo sett tidligere i episoden at dere er i perfekt synk. Ja. Spørsmålet er om vi ikke tenker for likt nå. Ja, ikke sant? At vi har de samme blindsonene. Ja, vi får se. Her kommer første ledd, første spill. Prøv å høre hva det er jeg snakker om her. Does nothing to teach you anything whatsoever about its mechanics. Brilliant idea, but utterly wasted behind truly frustrating gameplay. Literally one of the most frustrating games I've ever played. I really wanted to like it, instead I despise it with every fiber of my being. Så altså et spill som ikke lærer deg noe om mekanikkene. Nydelig idé. Skjult bak frustrerende gameplay. Jeg har et forslag. Ja, ok. Ja. Wii Sports. Her lærer deg ingenting om mekanikken, da. Ja, altså, nei, men det er ikke så mye tutorial der, ja, fordi det er så selvforklarende. Du er inne på noe der, altså. For at mitt hode går jo umiddelbart til From Software og ja, liksom den slags type ting. Og der er jo litt av policyen at du skal jo liksom lære deg litt the hard way, ikke sant? Ja. Altså med litt juling og sånt. Men jeg liker denne tanken. Men litt av poenget mitt med, liksom, poenget med hatprat også er jo at det gjerne er en litt meningsløs kritikk av spillet også. Ja, ja. Altså at dette er et problem ingen andre har hatt, kanskje. Mm. Så hvilket spill er det som blir fullstendig ødelagt at du ikke skjønner gameplay, men hvor alle bare skjønner gameplay fra starten av? Altså, hvis det stemmer, så er jo det helt fantastisk, for til og med mine foreldre har jo storkost seg med Wii Sports. Ja. Mario Kart også er en god... Ja, ja, men altså, gut feelingen er ofte, altså intuisjonen er ofte noe man skal gå for, altså. Men er det alt eller ingenting her, eller kan vi liksom gjette det? Nei, det kan gjette det. Jeg har fått del 2. Her får vi jo et nytt forsøk, hvis vi bommer, så jeg tenker at Wii Sports er en
en god start, jeg, altså. Ja, det er et gøy sted å starte. Det er dessverre helt feil, men dere tenker gøy. Ta dette som dere lærte i ledd 1, og så hører dere på ledd 2. Essentially a puzzle game in which you move around words and objects in order to change the rules. Such a bad and boring game. Horrible graphics. Zero work from the developers. Don't buy this shit of a game. I is knowing. Baba is you. Ja, det er helt riktig! Hey! Men du lærer jo lite der da, i starten, om mekanikkene. Ja, du gjør det, og det er flere punkter i løpet av det spillet hvor du setter deg fast helt til hjernen din lærer seg en ny måte å tenke på. Mm. Det er veldig sånn, du må virkelig tenke deg utenfor boksen etter hvert som du kommer ut i det spillet. Men du er veldig så genialt konsept Baba is you. Det er gøy. Jeg tok det med fordi jeg fant det på bloggen din. Om et vil anbefale det derfor. Ok, her er neste spill. Most of the story is told through scraps of paper you find throughout the world, which is lazy and not immersive. The story is borderline random nonsense, a mishmash of sci-fi horror tropes with weird for weirdness sake being the prime directive. Okay. Papers. Et av de tidlige spillene som begynte med sånn pull i stedet for push storytelling er jo i Rapture. Ja, altså Bioshock, tenker du på. Bioshock, ja. Altså, men Bioshock har jo en lydfil. Nei, for det er lydfiler mer i Bioshock. Ja, så jeg tenkte jo heller hvis vi skulle på en måte gått mer til System Shock, eller noe sånt. Men det kan jo også være, altså jeg vet ikke om, har Dead Space, har det lydfiler, eller er det mer papir? Det er soundlogs det der også. Ja. Det er liksom ikke det mye papir i Last of Us også, men ja, det er men, ikke så mye weird der. Nei, og ikke så mye sci-fi heller, nei, vil jeg jo si. Mm. Men det var jo det der som med Prime Directive, så tenkte jeg jo veldig fort litt sånn inn i på en måte Star Trek-skiktet, men det er ikke så mye å hente det. Så weird for weirdness sake. Ja, for det er liksom sånn, hva er det som er på en måte sci-fi horror som er weird for weirdness sake med papir? Er det bare, altså er det så enkelt som Resident Evil? For der er det jo masse papir da, med disse dagbøkene. Altså det er jo sci-fi i den for, altså, jeg håper jo at T-virus fortsatt er liksom i science fiction terreng. Hvis ikke, så er vi ute og kjører. Ja, det er godt poeng, godt poeng. Selv om min umiddelbare tanke, da man begynte å stenge ned i Kina romhjula 2019, var bare sånn at dette er Resident Evil 2! Det kunne vært Borderlands også, men det er heller ikke så mye papir der. Nei. Skal vi gå for Resident Evil? Ta en sjanse på det? At det er liksom weird for weirdness. Jeg tror egentlig det er feil, men ja, jeg tror ikke det er rett. Jeg synes det er veldig gøy å høre på resoneringen. Ja. Dere er flinke. Dere gjetter Resident Evil. Det er feil. Her kommer oppfølgingshintet, og nå kommer det til å være clear as day for dere. Fighting the same enemies over and over, sprinkled with mediocre puzzles. In what world is this game fun? Well, Remedy isn't concerned with fun. They're concerned with their pretentious story. I hate that I finished this game for the achievements. Okay. Prime Directive og Remedy. Nei, vent. Nå planer jeg med Respawn. Men Remedy, det er liksom Da snakker vi med Alan Wake. Nei, da snakker vi med Alan Wake. Vi snakker Quantum Break. Vi snakker Da må det være Max Payne. Men jeg tenker Alan Wake her. Det må være Alan Wake. Med papir, altså, og sånt. Så om det er Alan Wake 1 eller 2, det tenker jeg, da får vi sikkert litt, holdt på å si Vi kan sikkert få litt god vilje av Andreas her, men jeg tenker at vi går for Alan Wake. Ja. Ja. Det er jo Er det sci-fi? Jeg snakker om Control. Ja. Jeg har spilt veldig få Remedy-spill, merken. Ja. Men jeg vet ikke om Alan Wake er sci-fi, ja. Vil du si at det er det? Nei, men det er jo horror, da. Ja. Først og fremst. Ja, og jeg tenker vel også at Men det er jo satt i samme univers-ish, da, som Control. Så hvis det er sci-fi, så er jo også da Alan Wake til en viss grad sci-fi. For du har jo Federal Bureau of Control også i Alan Wake. Men det var godt tippa. Dere klarte 1 poeng av 4 mulige. Og enn så lenge så er ikke quizmesteren. Han er ikke helt på plass. Det er noe annet når du sitter i den stolen. Det er jo det folk sier. Ja, det er det folk sier. Vi får se om det blir bedre utover i sendingen. Anmeldelse i Nerdelandslaget. Det stemmer. Vi gjør det sjelden, men Hasse, han har rett og slett anmeldt Manor Lords. Dette Early Access-spillet som har kommet ut nå om Medieval Times. Så han har gitt en score, og så skal vi komme med en oppdatert anmeldelse når det er ute i full hva heter det? Full versjon? Full lansering. Men enn så lenge, her kommer Hasses anmeldelse av Manor Lords.
Oh yes, Tears of the Spieldom, spalten der dere skal komme fram til et årstall ved å lytte til forskjellige hint som dere får, og masse Link og Zelda-referanser i jingeren der. Det likte dere begge to, det ser jeg på fjesen deres. Og Castlevania. Ja. Jeg føler meg jo veldig som den her meme med John Cena som sitter og liksom bygger til musikk eller noe sånt. Ja, liksom klasse. Dette blir gøy. Hvordan er dere på årstall? Ræva. Jeg tør påstå jeg er god. Ok. Og det er, jeg har jo vært i denne her Tears of the Spieldom, når dere har hatt den, så er det litt for mange ganger der jeg ropte bare sånn, det, 2007, 2011, så. Ja, da får vi se da. Men så er det jo det om å sitte i den stolen selv da. Det, jeg lener meg tungt på. Det er bra. I denne spalten så er det sånn at dere låser. Så hvis dere låser etter første ledd og får riktig, så er det 3 poeng. Hvis dere låser etter andre og får riktig, så er det 2 poeng, og så videre. Mye skummelt. Hett tips. Gå heller litt for langt enn litt for kort før dere låser. Her kommer første ledd. Spiss ørene og fortell meg hva det er dere hører her, og hvilket år vi skal til. Get the arc out of here! Negative. We are trapped. What are you doing? Protocol 3. I will not lose another pilot. Brace for impact. Ok, nå kan vi gjøre det på 2 måter. Vi kan dra dette ut for å skape godt innhold, eller så kan jeg bare skyte ut hva det er med en gang. Hvilket spill er det? Det er Titanfall 2. Ja. Yeah. Third Directive, I will not lose another pilot. Det er BT-7274, tror jeg vel det er den botten heter. Eller den Titanen som du jo spiller som i Titanfall 2. Og hvilket år kom Titanfall 2? Titanfall 2. For et gåsut moment, yeah. Må jeg si. Det er jo peak spillhistorie. Altså, Titanfall 2, altså, kampanjen der, det er fortsatt en av tidens beste FPS-kampanjer. Få det spilt, folkens. Det spillet der ble så kjørt ned i grøfta av EA at... Det er en skam. Alle må spille, ligger på Game Pass. Alle må spille det. Selv om du ikke liker skytespill, det tar 8 timer eller noe å komme gjennom campaignen. Ja, kom igjen da! Få det spilt, og vi vil ha mer Titanfall. Titanfall 1 kom i 2014. Det var jo en stor titel til Xbox i sin tid. Og Titanfall 2 kom i 2016. Så vi skal til 2016. Ja, igjen. Jeg lener meg tungt. Ja, dere velger å låse på 2016. Kan her er det endelig svar? Her er det bare å låse. Ok. We lock. Ok, ja, det er rått det. Her kommer ledd nummer 2. Skal dere få høre da, og forstå om dere kommer noe nærmere eller ikke, og fortell meg hva det er dere hører. Never accept the world as it appears to be. Dare to see it for what it could be. Winston? Is that you, love? Oh, it's been too long! Yes. Yes, it has. Det smiles selvsikkert. Oh, det er så varmt øyeblikk, det der. Altså, det, og det mottoet der. Det smiles ikke bare, det lipsynkes. Ja. Men det er jo nesten livsmotto det, ikke sant? Altså, do not see the world for what it is, but see it for what it could be. Mm. Er jo, altså, det er Blizzard, peak Blizzard i Overwatch, det der altså. Ja, for Winston, det er han apekatten. Det er gorillaen, ja. Harambe, som jo også av og til bare kaller han når han går full ape, så... Gjør dere det tryggere, eller mindre trygge? Ja, det er bare mer sikkerhet. Betaen var høsten 2015, og så launchet Overwatch i 2016. Ok, da kommer siste ledd her. Dette er altså 1-poengsleddet. Det er Pokémon Go. Det er helt riktig. Ja. Der var det du som tok det, Erling. Ja. Og da vet jeg også hvilket år det er, fordi jeg ble intervjuet på en hel side i Dagsavisen om Pokémon Go den sommeren det kom ut. Og det var altså rett før jeg begynte i Good Game. Mine damer og herrer. Det er 3 poeng! Dere klarte 2016! Det er helt utrolig! Ved å ta Titanfall 2 på første ledd! Det er helt utrolig. Altså, fantastisk, altså. Jeg synes dere er å strekke det litt langt her, men jeg tar poenget. Jeg tar poenget. Men hvis han hadde begynt med det siste nå, da hadde jeg vært sjanseløs. Jeg har aldri spilt Pokémon Go med lyd på. Nei. Så da var det bare sånn, hva er det vi hører her, liksom? Nei, så da, 1 av poengene er i hvert fall dine. Well, actually, surely what you're saying is a balderdash of ox's feces, sausage tissue, urine to uncle. On the contrary, no.
I beg to differ! De nerde strides. Ja, Ingar, du var litt redd for denne her. Du er konfliktsky og synes det er vanskelig å forberede tunge meninger. Det er så... Det gjør så vondt for at jeg prøver som anmelder, så har jeg egentlig litt sånn policy om at jeg skal prøve å være konstruktiv. Jeg skal prøve å være saklig. Ja. Jeg skal... Altså det å liksom bare på en måte slenge ut liksom sånn her heit potet og bare sånn unyansert og alt sånt, det liker jeg veldig dårlig, for hver gang jeg prøver på det, så går det bare fryktelig, fryktelig galt. Mm. Fortell, hva er det du har tatt med deg? Men jeg blir utfordret, og man skal tre utenfor komfortzonen, så da begynner jeg med liksom punchlinen, og så kan ta med utdypingen etterpå, men punchlinen er TikTok ødelegger gaming. Oi! Altså, vi har snakket mye om dette det siste, og jeg mener at TikTok ødelegger verden, punktum. Ja. Men at TikTok ødelegger gaming, ja. Det tror jeg trenger noe mer spesifikt. Ja, og det jeg tenker som en sånn begrunnelse her, er spill som ofte trender nå, eller det vi jo ser veldig ofte nå, det at du får spill som trender i sosiale medier som TikTok, for at det er veldig TikTok-vennlig. Okay. Og da får du sånne ting som Palworld, for eksempel, som får den sånn her, å, se denne kule tingen, og det er kult å ha på en video i 30 sekunder, å, se den kule tingen, den er gøy å ha på en video i 30 sekunder, og så er det den der kontinuerlige stimulien. Ja, og serotoniner i hjernen, liksom. Ja, ja. Og den der konstante behovet etter konstant stimuli og konstant tilfredsstillelse, du venter ikke på noe, du tar ikke tida til å få et spill som bygger opp historien din over lengre tid, for eksempel. Så du tror det er bedre... Det er mer penger å tjene kanskje på et spill som du får et 30 sekunders fett klipp ut av enn nettopp. Noe som er helhetlig og fett. Nettopp, og for da er det noen eksekutiv som sitter på toppen der og, sitter og tenker at å, dette vil komme til å selge, for at det vil kidsa like, for at det kan de slenge ut sånn, lag det, kopier det. Og da er jo jeg litt redd for at det går på bekostning av den type spillopplevelser som jeg liker, som jo er kanskje de narrativt tunge spillene som er litt sånn der... Ja, historien begynner først om 20 timer, men bare venn, så blir den helt fantastisk. Jeg skjønner. La meg være litt djevelens advokat her. Mm. For jeg tror jo ikke vi hadde oppdaget for eksempel Lethal Company, eller Palworld, som du sier, og flere andre indie-spill, liksom, sensasjoner, uten TikTok. Mm. Så... Ja, jeg så jo Palworld på en eller annen... Ok, ta Lethal Company da, som eksempel. Ja. Lethal Company synes jeg er et bedre eksempel. Palworld var jo presentert på ulike spillpresentasjoner og sånt, og det tror jeg jo faktisk ville fått en appell uansett. Men det vi jo har sett med Palworld er jo at de har jo mistet fryktelig mange spillere. Mm. Ja, så det har ikke lasting. Altså, det er det du er redd for. Du er redd for at vi skal inn i et sånt konsumersamfunn der vi får masse liksom, korte, intense opplevelser som ikke varer og tåler tidens tann. Nettopp. Og det er da på bekostning av de gode spillene, så det tar tid å bygge opp. Altså, Disco Elysium er jo du er veldig glad i, for eksempel. Men Disco Elysium vil jo ikke klart seg i et sånt marked. Hvis alle spillene blir sånn, så betyr jo det døden for games as a service. Ja, det er jo... Er det negativt for spillindustrien? Nei, det er sant. Og så blir jeg litt sånn... Det er nok ikke bare TikTok, fordi mobilspill generelt er jo bare... De aller fleste av dem, bortsett fra sånn som Genshin Impact og sånn, er jo sentrert rundt denne opplevelsen. At det skal være intens, kortvarig glede, liksom. Jeg vil jo si det at egentlig alt som har skjedd siden Facebook har dratt oss i den retningen, da. Mm. Og at det som jeg prøver å lære døtrene mine nå, som er at det å klare å fokusere på en ting i mer enn 5 minutter, det kommer til å bli en superkraft i arbeidslivet i fremtiden. Mm. Fordi vi trener hjernen våre til å bli distrahert hele tiden. Mm. Og TikTok er jo bare det siste leddet i en helt naturlig evolusjon i den måten å tenke på. Mm. Alt som har notifications gjør det der med hodet ditt, sånn til en viss grad. Ja. Så jeg er enig, vi er 3 stykker i et rom her som er veldig klare for å hate på TikTok. Ja, men jeg er litt usikker på om dette egentlig spesifikt ødelegger spillmediet mer enn noe annet. Neida, altså, det er klart at dette er jo i forlengelsen av det som jo du sier, og jeg jobber jo i hverdagen så jobber jo jeg innenfor studieadministrasjon. Og det er jo noe man ser år etter år etter år, er jo det at studenter blir jo generelt dårligere til å forholde seg til lange tekster. Mm. Fordi nettopp som du sier, en har ødelagt rett og slett den evnen til å... Konsentrasjon. Dyplesning. Dyplesning legger seg inn i noe. Altså det der konstante behovet etter stimuli er så vanedannende at det er... Så det at TikTok ødelegger gaming, det er jo bare en sånn...
hva skal jeg si, punchline som bare kom i forlengelsen av en ganske lang prosess. Og det er derfor vi lager 2 timer lange podcasts hver uke. For å tilfredsstille dyp lesning og dyp informasjon. Nei, men jeg er helt enig. Dette er et viktig og vanskelig tema. Og TikTok er en spydspiss i en negativ utvikling. Jeg bare tenkte jeg skulle si at hvis du sa du måtte liksom gå tett på halv... Ja, men mulighet til å ha med noen friheter her, altså. Ja, men hvis du må gå tett på halv, så tenker jeg at vi tar i hvert fall Triple Trouble nå. Ja. Og så kan du se om du vil gå til korktavlen. Mm. Fordi det er den siste spoten etter det. Ja, vi er nok ferdig. Ja, nå fikk jeg svar om at det går sikkert greit at kiden legger seg litt senere, så... Ja, vi er ferdige om et kvarter, liksom. Mm. Senest. Det løser vi. Ja. Herlig. Da går vi videre som normalt. Triple Trouble! Og det er vår kjære medprogramleder Erling Rostog som har forberedt denne lista med 3 punkter der hvor du og jeg må slå hodene våre sammen og skjønne, ja da, førsteplassen er kanskje obvious, men hva er andre og tredjeplassen på denne lista? Alle husker at Vebjørn Rodal vant 800 meter i OL i 98, men hvem kom på andreplass? Ja. Det er det få som vet. Ok. Ok, så hva vil du si noe til lytterne som sikkert går og tenker på gode ideer til Triple Trouble de selv ville ha gjort? Ja. Det er kjempelett å få en god idé til Triple Trouble. Det er kjempevanskelig å finne en god idé hvor du også faktisk har fasit. Ja. Det er det som er problemet. Ja, det var det Stian sa. Fordi jeg altså begynte å tenke på sånn mest spilte karakterer i Smash Brothers og sånn, og så bare finnes det ikke egentlig god statistikk. Nei, det er vanskelig statistikk, ja. Mm. Men vi har snakket mye om bransjen i dag. Ok. Ja. Så, ja, jeg har finnet statistikk over omsetning, antall ansatte, antall dollar skattet Oi. Til statene, fordelt på alle statene i USA, i spillbransjen. Så spørsmålet mitt er, jeg elsker det. Dere kan velge da, egentlig, om dere vil svare på høyest skatteinntekt til staten de er i, eller... bidrag til den lokale økonomien, altså omsetning som skapes, okay. eller antall ansatte. Å ja, da tror jeg vi må ta antall ansatte. Ja, jeg tror antall ansatte. Det føles greiest å forholde seg til. Ja, og da er jo spørsmålet, hva er topp 3 stater i USA som har ansatte folk i spillindustrien, og det inkluderer e-sportlag og litt sånn... Oi, det er vanskelig. Og støttefunksjoner og sånn. Ja, her tror jeg i hvert fall en av statene som jeg minner om, det er Washington. Ja. Som jeg nevnte, for at Nintendo-hovedkontoret ligger jo der. Du har jo hatt andre større kontor, har også lokalisert våre i Washington. Det er 2 ting jeg tenker på. Det første er at en del tech-selskaper ligger jo i California. Ja. Ikke sant? Og også Blizzard, Activision Blizzard, for eksempel. Det andre jeg tenker på er at det finnes en del stater i USA som det er store skattemessige fordeler av å eksistere i. Ja. For eksempel Tesla har vel flyttet til Texas. Ja. Så dette er grunnen til at omsetning og skatte ikke gir den samme lista. Eller antall ansatte for det slags skyld. Ikke sant, så la oss prøve å se på hvilke selskaper vi har. Vi har liksom, det er masse e-sportlag. Ja. FaZe. Her er jo grønn når det kommer til e-sport. Ja. Så, men altså, ansettelsesmessig så er det jo sånn, altså, ja det er jo riktig at Take-Two har jo store ansettelses... Bungie har jo hatt mange folk i Texas også, og Take-Two har hatt mange i Texas. Kontrollspørsmål. De som jobber med Apple Arcade i Apple, vil du anslå at det er spillansatte? Mm. Ikke sant? Så Apple også da. Det er en da. Egen kategori for hardware og retail her også, ikke sant? Oi, husk oi, oi. Ja. Så da er jo Apple åpenbart også et selskap her. Ja. Da må California være på lista. Og Nvidia er et selskap. Ja, da må. Så California er med, helt klart. Kanskje California også til og med er på topp, siden de jo tross alt er den største staten. Så, ja, og det er, gir også i mening i Triple Trouble-sammenheng. Mm. At det er sånn, det er lett med førsteplass. Mm. Men andre og tredje er vanskelig. Ja. Da sier vi California på førsteplass. Ja. Jeg synes Washington var et interessant innspill. Mm. Altså Seattle har jo, altså, er jo også en by som har vært en hub for flere selskap. Sånn og også den forstaden, hva er det den andre heter, på vei til Portland. Ja. Også. Redwood, er det det? Nei, jo. Ja, og ikke minst de der Red Alert og Tiberian Sun, og hva er det de heter da? Westwood. Westwood er vel også oppi der? Ja, tror jeg. I den grad de er aktive lenger. Ja, det er godt poeng. Det som kan være verdt å merke seg, for det går også an å få opp lister av hvilke selskaper som er organisert i de forskjellige statene. Mm. Og sånn som i California så har du et rart selskap som heter Activision Blizzard King Network, som jo på en måte ikke sant, sier en del, men det er veldig ofte så vil du da, også i New York for eksempel, vil du finne
Activision Blizzard King Network remote, står det. Ikke sant? Så, ikke sant? Det er mange folk rundt omkring som sitter på hjemmekontor i andre stater enn der de er. Og så er det også ofte store selskaper som bare har en mottak for utlandet. Mm. Altså si at for eksempel det kommer representanter fra andre selskaper fra Japan, så tar de dem gjerne imot i New York, for eksempel. Så er det et svært selskap som ligger der. Så har du Nintendo of America. Mm. Ja, ikke sant? Ja. Jeg tror Texas er på lista. Ja. Av skattemessige årsaker. Ja. Houston er enorm. Ja, ja, ja. Kjempestort. Altså, Gearbox, Bungie har jo vært lokalisert der tidligere. BioWare har jo også vært i Texas, men de har hatt kontorer der i hvert fall. Altså, de har jo hovedsakelig Vancouver, Canada og sånt, men jeg tror de har hatt noen kontorer i Texas også. Men hva er tredjeplassen? Jeg har litt lyst til å slå et slag for Washington, jeg, altså. Da gjør vi det. Ja. Først og fremst, altså med Texas andre og Washington på tredje. Ja. California, Texas, Washington. Ja. Ja, det er nesten. Nei! Det er California, Washington, Texas. Nei! Oh! Ja. Nei! så nær, så nær. Og så kan vi gode, da. Så kan jeg si det at hvis vi hadde sortert på skatteinntekt, som du var inne på, da hadde New York tatt plassen til Texas. Ha. Ok. Ja. Nei, men dette var gøy. Ja. Jeg, vet du hva? Jeg er stolt av at vi klarte alle tre. Det var, det spør dere være. Her tenkte vi veldig likt og veldig riktig. Skal vi bare blaste en par tall ut? Ja. Ja. Bidrag til lokaløkonomi i California, spillindustrien, 55,6 milliarder dollar. I året? Ja, jeg tror det er 2023-tall. Washington på andre plass, 13,9. Så California er i en egen liga. Mm. Ja, ja, mange ganger. Og så er det Texas på 6,5. Ja, og det kommer til å endre seg i de kommende årene, og spesielt når Trump dessverre kommer til å bli president. Nei. Hei, Nederlandslaget! Jeg spiste middag med en kompis i går. Han spurte om han hadde hørt spillåre-episodene deres. Jeg svarte, ja, jeg har hørt alt av Nederlandslaget, men vent nå litt. Jeg hadde ikke hørt spillåre-episodene, og jeg storkoser meg for en nostalgitripp. Tusen takk for fantastisk innhold. Kjøttet går, skriver Per Inge. Jeg er helt enig. Jeg bare tenkte jeg ville ta det med på korktavla, fordi jeg bare må minne dere om spillåre-episodene. Mm. Det er jo en gjennomgang helt fra, jeg tror det er 1994 eller noe sånt, som er det første året, der vi snakker om store spill som kom ut det året, og også big things that happened in gaming, altså typ konsoler som blir lansert, eller skandaler, eller sånne ting. De ligger under SideQuest, det er bare å søke på spillåret, så finner du alle episodene. Jeg har storkost meg med de episodene selv. Ja, det er så koselig, det er hyggelig å gjøre. Må du løpe? Nei. Nei. Jeg har bare kontrollspørsmål til Erling her, som er småbarnsfar og har ansvar i motsetning til oss. Og en kone som er leder av 17. mai-komiteen. Oi. Det er fullt ut jobb. Sondre, han skriver, «Halla, jeg er nettopp hjemme fra KawaiiCon. Shoutout til dere. Hei, KawaiiCon.» Og lurte på, «Hvis dere skulle på et cosplay-con om en måned, hvem ville dere cosplayet?» Dette her synes jo jeg er veldig tricky, for det er sånn som jeg tenker mye på. Jeg digger cosplay. Jeg har sett deg være cosplay kledd ut som Captain America på en premiere film. Ja, det kan ikke kalles cosplay. Jeg hadde på meg en Captain America genser og tok opp et par rekvisitter som de stilte ut på kinoen. Her gatekeeper vi ikke. Det er nok cosplay til å kalles cosplay. Men altså, jeg vil jo gå litt mer sånn full inn i dette her, ikke sant? Og da er det jo mange ruter man kan gå for. Altså, Star Wars står meg jo veldig nært, og da er jo det å få seg en god Mandalorian-rustning hadde jo vært sinnssykt fett, ikke sant? Da mister du muligheten til å vifte rundt med en lightsaber, da. Ja, det gjør det. Med mindre jeg har darksaber. Ja, det er sant. Så, du kan selvfølgelig ta darksaberen. Mm. Men det er jo en rollefigur som jeg er veldig glad i, som jeg jo kanskje hadde hatt lyst til å cosplaye som, fordi det går til en viss grad an når du har briller. For hvis jeg da tar solbriller, så kan jeg alltid gå for «I never asked for this». Adam Jensen, Deus Ex, Human Revolution, hadde jeg gått for. Og det gjør det litt lettere at jeg har jo den trenchcoaten hans, som ble gitt ut som en del av Deus Ex, Human Revolution kleskolleksjonen. Ja, det er sterkt. Hilsen museum. Gamemerch fra gamle dager. Ja. Det er ingen overringende siden. Men du har jo til og med Erlink i nikket ditt på Discord. Mm. Vanskelig å unngå, eller? Ja, det er vanskelig å unngå Link, selvfølgelig. Men hvis jeg skulle på en måte spille litt på utseende og litt sånn, og min evne til å gro litt skjegg og sånn, så tror jeg kanskje jeg skulle kjørt Solid Snake. Ja, der eller, er du jo! Du ligner jo til og med! En annen fyr som er litt sånn, som ingen vil ha kjent igjen da, på gata, er jo han er hovedpersonen i Killzone-spillet, som heter Zev eller noe sånt. Mm. Han har jo sånn, som mange soldater i Irak-krigen hadde og sånn, sånn litt sånn palestinaktig skjerf, litt sånn løst hengende rundt skuldra. Når jeg taper meg det, og gror akkurat like lang skjegg, så er vi veldig like, faktisk. Så det er en av de to vil jeg gå for.
Jeg sitter og tenker på Overwatch-rosteren, som er et spill som er nære mitt hjerte, og den første karakteren jeg falt for var jo Torbjørn, men jeg er jo alt for høy. Torbjørn, yeah. With the turret! I'm not a dwarf! Ja, så jeg må gå for Soldier 76, ja. Også fordi jeg også har briller. Mm. Så jeg kan ta på meg sånne kule Star Trek-aktige briller, og så kan jeg si... War is hell. Hva skal jeg løpe rundt? Fargehåret hvitt og ja. Gønne på. I'm the one who does his job. Ja. I'm thinking, you're the other one. Ja, eller die. Kanskje jeg måtte være Reaper i stedet. Ja. Hvis jeg hadde apropos briller, så har jeg jo tenkt sånn sett, hva det heter da? Honorable mention må jo gå til Ignis i Final Fantasy 15. Han bøtler den som hele tiden kommer. That's it! I've come up with another recipe! Ja, så da kan jeg bare gått rundt på konnet og bare plutselig ut av det blå, bare that's it! Litt spørsmål her som krever litt research, men hvis dere har noe umiddelbar magefølelse, kan dere svare. Hei, laget. Hva vil dere anbefale headset til Switch OLED? Jeg sitter mye på kollektiv, så burde det være støydemping og helst trådløs. Hilsen kollektivlei sørlending. Ja. Og her har jeg altså bare gjort litt research og sagt etter min egen magefølelse, og det er altså hvis du har uendelig budsjett, kjære kollektivlei sørlending, Sony WH 1000 XM5. Mm. Det er et headset som jeg har testet selv. Koster rett over 4000 kroner. Men det er et headset for livet. Mm. Og det må jeg bare si, det finnes ikke bedre støydemping der ute. I det hele tatt. Mm. Testvinner hos Lyd og Bilde. 9,5 av 10 hos tech.no. Og det eneste de trekker for er pris. Nei. Så det er liksom... Det ligger på 4,490 hos Elkjøp, men de har det også inne på Outlet der, som jeg bruker ofte. Ja. De sjekker alltid Outlet først, for det er bare sendt tilbake. Det er som ny originalpakning, liksom. For 3,005. Inne på Outlet der, som ny heter den. Så ja, det er et headset for livet. Ja. Hadde du noe? Ja, så hvis du er blakk. Nei, men jeg har jo kjøpt meg et par sånne ørepropper da, trådløse, som ikke er AirPods, ikke sant? Ja. Som jeg er ganske fornøyd med. Ja, det er, eller? Hæ? Ja, nei, Nothing Ear heter de. Ja. Og de koster sånn 700 spenn. Ja. Og det er god støydemping på de. Det er det, ja. Og de har helt OK lyd. Det er ikke liksom det beste i verden eller noe sånt, men det funker som fan, og du får koblet det til en Switch, for det har jeg testet. Mm. Ja. Jeg kan støtte den Sonyen som du hadde med WH. Jeg hadde den tidligere modellen, N900, og den er veldig god. Mm. Ja, støydempingen til Sony generelt. Støydempingen der, den er kjempegod. Den tåler alt fra bygningsarbeid i blokka di til skrikende unger på fly. Så det er liksom... Og den har jeg brukt på Switch også, så kan absolutt anbefales. Vi tar med oss et siste spørsmål før vi runder av for denne uka. Hvilke spill har dere tidligere sett frem til, men som ikke har gitt videre livstegn fra seg? Og da tenker jeg på spill som for eksempel har hatt E3-presentasjon, som ser lovende ut, men som utvikler eller utgiver plutselig slutter å gi oppdateringer om. Og for å snevre det inn litt mer, så kan dere fokusere på spill som ikke har blitt bekreftet kansellert. Med andre ord, utelukke spill som for eksempel Beyond Good and Evil 2, som vi nå har hørt om i nyere tid, hilsen Skjellpadderidderen. Har vi hørt noe mer om Beyond Good and Evil 2? Nei, ikke som jeg vet. Han mente at det var blitt bekreftet og kanslert han da. Ja, og det tror jeg ikke. Nei, ikke. Da ble kona veldig, veldig leise. Hun elsker jo det første. Ja, men jeg har jo null tro. Altså, jeg så den traileren, og de er jo ikke... Hvordan i helvete skal de matche? Ja, og Michel Ancel har sluttet for mange år siden. Ja. Han var liksom leder av prosjektet, så... Han har gått og begynt med skogdrift. Ja, jeg liker det. Jeg har laget en liten liste. Ja. Perfect Dark. Ja. Rebooten. Ja. Som vi fikk vite om i 2020. Ja, det kjenner en som gleder seg veldig til. Jeg er veldig klar for den. Hva skjer? Ja, det er... Vet ikke. Det burde ikke være det vanskeligste spillet å reboote heller. Nei, men der har det jo vært litt trøbbel også, har jeg jo skjønt. At de har jo tatt inn litt folk og fått ut litt folk og kanskje begynt litt på nytt igjen. Og, ja, hvem vet? Metroid Prime 4. Det var min go-to. 2017. Mm. Det er 7 år siden, da. Det blir en Switch 2-lansering, eller Super Switch, eller Switcheroo, eller hva du nå skal kalle den konsolen. Switcheroo. Problemet mitt er at de som jeg ikke hører noe om, de glemmer jeg jo. Mm. Ja. Ja. Men hallo, det er Metroid Prime. Magisk spilserie. Remasteren som kom var jo dritbra. Et av mine favorittspill det året. I fjor, var det vel? Ja, i fjor. Ja. Silksong. Ja, altså, Hollow Knight. Der var det noen nyheter nylig, var det ikke det? Ja, det var det at det ikke kom ut, eller det var ikke med på en sånn indie-presentasjon, men så er det jo også det at de har fått en nettside. Ja. De har vel fått en Xbox-side eller noe sånt. Og så har det blitt registrert som varemerke og sånn. Ja, men det er jeg ikke bekymret for, ass. Nei, 2019 altså. Det er 5 år siden. Er det så lenge siden? Mm. Wow. Og til slutt, selvfølgelig, for min liste, The Elder Scrolls 6. Ja. 2018.
Det var første trailer. Du må nok vente til 2018, det er 6 år siden vi så første trailer. Jo, men det er jo, det, vet du hva som er enda tristere med det? At det ikke har begynt? Nei, det er jo at Fallout, neste Fallout kommer ikke før de er ferdig. Snakk om missed opportunity. Ja. Da Fallout 4 kom ut i 2015, og Fallout er så populært som aldri før, og det er sånn, ja, men hva kan vi spille nå? Nei, du kan spille dette her, eller et online-spill. Til og med Fallout 76 boomer jo. Ja, ja, ja. Alle koser seg. Jeg har en, et spill som også kan slenges inn i dette her, og det er Everwild. Ja! Det som Rare holder på med. For forhåpentligvis. Det, ja, men der har vi jo fått beskjed om at det er ikke canon, men de måtte begynne for scratch. De måtte begynne helt på nytt igjen. Så der vet vi at de har ikke kanslert det, men vi vet at de holder på med noe forhåpentligvis, men den prosessen der har ikke gått så veldig bra. Er ikke det liksom bra egentlig, når folk tør å kaste noe? Jo, jeg synes jo egentlig det. Jeg vil jo heller fordi, det. Fordi i stedet for å bare rushe ut noe drit, liksom. Tenker du på Duke Nukem Forever? Ja, eller Blizzard i gamle dager da, når de canna Ghost til min store sorg, liksom, så var det jo sannsynligvis et dårlig spill. Og så sånn, sammen med Scalebound fra Platinum Games også, som jo aldri ble noe av, som også var sånn, ja, det så kult ut, men det ble aldri sånn, men sånn er det. Kjære Ingar Takanobe Hauge, kjære Erling Rostog, tusen takk for to herlige timer i gode nerders lag. Åh, selv takk. Dette sklei av sted. 2 timer og 10 minutter har gått. Ja. Kjempegøy. Jeg har kost meg fra ende til annen. Jeg har lært så mye om Japan og spill og sånn. Har du noen visdomsord til slutt? Hvor er det vi kan følge deg og det du gjør? Og jeg er veldig dårlig på sosiale medier, men på Instagram, Tolkien Master, der kan du jo finne meg. Ellers er det jo bare å bruke følgfunksjonen på Facebook, så det går jo an. Jeg har ikke nevnt Tolkien med et ord, og så heter du Tolkien Master på Instagram. Jeg skrev jo masteravhandlingen min. Skrev jo faktisk om J.R.R. Tolkien og C.S. Lewis. Jeg må komme tilbake på en episode til. Tror du meg? Jeg hadde mye jeg kunne sagt i Rings of Power-episoden og sånn. Ikke min Silmarillion, sikkert. Don't get me started. Den Game Reactor-artiklen som jeg har fått mest pes for, det var jo den gangen jeg forsvarte det at du kan ha svarte alvor i Rings of Power uten at det er et problem imot bøkenes lore. Internett, ass. Internett, altså. Ah. Men, Game Reactor har blitt nevnt. Crossover Gaming, det er jo podcasten som jeg driver sammen med et par andre. Jeg har også en Studio Ghibli-relatert podcast som heter Radio Ghibli, så søk gjerne den opp. Vi er første sesongen akkurat ferdig. Der går vi gjennom Ghibli-filmer og har også et dagens tema, eller Honjitsu no Wadai, som det heter. Jeg kan jo avsløre at rett før denne innspillingen så ble vi enige om at det kommer en sidequest som heter Top 5 Studio Ghibli-filmer med Ingar Takanobe Hauge, så det blir veldig gøy. Du er kongen av nisjer, du. Ja. Og definitivt. Altså, jeg har jo ikke sagt et ord om japansk baseball, men det er jo en tirade i seg selv. Jeg kan si at den andre sidequesten har jeg nå bestemt. Og det kommer til å bli Top 5 Tolkien-bøker du ikke visste du måtte lese. Det blir neste sidequest. Leaf by Niggle. Det er ikke sant. Tusen takk for at du hører på Nederlandslaget. Gå inn på discord.gg/Nederlandslaget og join over 11 000 andre mennesker som snakker om alt fra sko til klær til dataspill og alt de er glad i. Gå inn på nederlandslaget.no, der kan du se og lese Manor Lords-anmeldelsen til Hasse, som du hørte tidligere i dag, med bilder og gøyale bildetekster og linker til middelalder ting. Kjøp merch. Se oss i Trondheim den 24. mai. Nerdelandslaget.no/event. Var det ikke det den linken var? Jo, det var det det var. Vi snakker snart igjen. Ha det! Bye bye! Dritgøy! Folk koker i chatten. 100 stykker som sitter her. Fin episode dette her, for en super episode. Gjennomført genialt, Ingar. Du er bare helt rå, skriver Lichvoksen. Det hjelper på å sette litt neste nederlandslag, ass. Det er veldig, veldig koselig. Jeg er så redd. Problemet er at når du stikker en mikrofon opp i kjeften på meg og sier snakk, så gjør jeg jo det. Men det er jo det beste, det er det du skal her i Nederlandslaget. Det er jo ikke noe som er verre enn gjester som liksom må hale ordene ut av da. Ja, herlig gjest. Det er jo ikke et generelt problem i Nederlandslaget. Ja. Herlig gjest, digge Kornerdon her, skriver Yukon 95. Det er veldig hyggelig. God episode, sier Stian. Det er hyggelig. Tusen takk for at dere har sett på alle sammen. Vi snakkes snart igjen. Det blir nok ikke stream på torsdag, da er det fridag. Men vi ses snart. Ny episode neste uke. Da er det forhåpentligvis 3 nederlandslagerprogramledere her, klare til å diskutere forskjellige ting. Og nok en gang, best å høre på å spise middag, sier Stian. Vi er jo evig takknemlige for at dere er her. Uten det, så hadde vi ikke kunnet drive med dette. Så tusen takk for det. Ok, ha det folkens. Vi ses snart igjen.